3, 2, 1 Bjørn André Solvang Hello, hello Du liksom hørt det Etterspørt Etterspørt, ja Det ordet vi leter etter I dag skal vi prate om noe så interessant Som kosthold og trening Og vi alle vet At du pleide å sette digre sprøyter Rett til øyeeplet Så dette her skikkelig Dette blir spennende Å fy faen, ja dette blir spennende Var det god start, tenker du? Dette tenker jeg at jeg alltid sånn, skal se det positive. Ja. Det begrenset hvor dritt det kan gå, men akkurat nå jeg usikker. Å fy faen. Nei, det viktig med null filter. Null filter. Null filter. Og så har jeg begynt å spise bleiesnus. Ja. Det kleint altså. Det det? Ja. Det må være bedre å ete bleiesnus helt til på seg enn å ha på seg blei da. Helt klart. Ja. Men poenget at ordentlig mannfolk, et løs snus, bleiesnus, det for kvinnefolk. Oh, men så har jeg blitt så feminin, skjønner du oh, ja. Så når jeg på podden så begynner, Da sitter du akkurat en time eller to ja. Med der, et eller annet klysa oppi Og så begynner jeg å renne over tennene Så har jeg vært litt sånn Åja, oh, sånn ja så det har litt Etter sånn, vi har vært kjent på Spotify og slik Så ble jeg litt ja. Fin på ravet Det ikke den verste kan man kan bli kjent på der For det mye annet dritt der rundt Har du hørt med på det egentlig? Og da? Noen andre kanaler? Nei, det har jeg ikke. Nei. Det din skyld? Er det bare at du ikke har fått tilbudet? Nei, nå måtte jeg tenke meg etter. Var det sånn, nei, altså jeg har hørt på God morgen Norge, da, hvis jeg tenkte på det. Ja, det var akkurat det. Ja. Du har det jo, du? Ja, ja. Ja, dere vridde steikpanner. Nei, jeg sto, fader, hva er det du gjorde? Jeg tror jeg bare sto der, jeg reklamerte for henne med et eller annet, så, mens han andre, Ole Martin Hansen, som jeg var med, han løftet jo en av reporteren over huet da, vet du. Han skal drive og brife og løfte. Ja, ja, ja. Jeg trenger ikke det, vet du. Nei. Så jeg får krokstærl på han, bare. Ja, bare det, bare Uffa, bare. Ja, men du, over til noe seriøst holdt jeg på å si. Ja. Kosthold og trening, det altså, der den største misforståelsen til det aller fleste som begynner å trene at de skal ha på en måte lettvinn løsninger men skal du bli stor og sterk så må du ete det må du, det egentlig altså kroppen hele verdens vri mikrofonen din litt mot deg sånn. Der, ja, fint. Fineste maskineri altså det så finjustert for å si det på en sånn måte hvis du litt bilentusiast da, sånn som vi to ja. Når du dreier opp panseret på en liten Toyota Yaris, så det sånn, det kiler litt, ja, ja. Og så dreier du panseret på for eksempel en, ja, for min del, en Mustang eller et eller annet, ja, ja. Da kiler det på det riktige stedet, for å si sånn. Ja. Så det liksom, men så det jo sånn, begge to motorer, og de skal ha flydium, akkurat som kroppen. Ja. Fårer du med dritflydium, så får du resultat og effekt deretter. Sånn det med mat også. Ja. Så det snakk om mengder. Folk tror at de spiser mye, men de gjør jo ofte ikke det. De gjør egentlig ikke det, for det som veldig misforstått, det mange som begynner, sånne unge og sånn, og sier at nå må vi bulke, nå må vi legge oss opp. Og i for seg så jo den biten grei. Men å sitte og bulke på grandiosa pizzaer og pottekull og sjokolade. For det har vi aldri gjort, vi. Det har vi aldri gjort, men nå får de jo, ting de ikke skal gjøre her. Da. Så vi prater jo erfaring. Ja. Det ikke en drit vi ikke har bulket på. Nei, det var jo... Du, altså, det jeg husker når dere trent mye, altså, ja, du har jo trent mye hele livet, men vi drakk jo en liter med vaniljesaus før la meg og sånn, for å få noen kalorier. Å nei, til kødde går ikke folk spennende opp og lurer på, de syke uøl? Ja, ja, vi var det. To liter med is, ja. Rett, ned, ja, rett før sengetid, må også ha litt å jobbe på i natt. Og så var det de dager som jeg husker vi skulle dra tung markløft og sånn, var det viktig med litt ekstra. Da var det en mekkeren etter en 5-6 cheeseburger og en stor cola, så gikk den opp til gym en halvtime, og så durer han på. Pleide du å proppe ekstra med kalorier du før de tunge dager? Ja. At du var veldig opptatt av å fylle lagret? Ja, da var det, sånn som var før, så var jeg mest opptatt av å fylle lagret, så jeg følte at jeg hadde trykk i kroppen, liksom, uavhengig av hva jeg fikk i meg. Senere tid så skjønner jeg at du bør ikke ha det samme trykket, men det veldig viktig hva du fyller opp med i dager i forkant. Ja. Så det en vesentlig forskjell, og du føler mye bedre under alle de dager før treninga. Du føler bedre på treninga, du har mer energi, treningen går minst like bra å sitte bære. Ja. Og det folk skal være klare over er jo sånn der ute i det ekstreme da, hvis du skal dra det langt, så kan du liksom spise et kilo med biff og fisk om dagen, og kanskje 1,34 kilo med kokt ris, og fortsatt så spiser du lite. Ja, faktisk så gjør det hvis du skal ha... ja, men det er helt sjukt. Du blir ikke stort av det. Nei. Det er for lite. Faktisk, og det høres så mye ut, og for en vanlig mann i gata så er det mye. Ja, kilo med biff om dagen, da er det gøy, ikke sant?
Ja, nei, så det liksom nei, men når du i dette gamet, altså du men hvis du synes vi et mye liksom. Ah, ja. Og skal du se kroppsbyggere eller det som internasjonalt liksom, det sånne mengder så du aner ikke, vet du. Det sånn at det går på grensen til å være sånn fascinerende. Det ikke sånn, fy faen, det lenger. Det fascinerende liksom. Jeg ser på han, setter noe på YouTube med han Brian Sean og Eddie Hall og gjengen der. De har hatt, det har vært sånn challenge-greier, sånn eating challenge. Det har vært veldig populært på Sekondal der nå. Ja, ja. Spise mye, bytte dieten med kjæringa si og så videre. Dæven, han steker seg kara i et. Ja, det, jeg skjønner ikke. Men altså, der, altså, maten jo en ting, og regninga jo en annen ting. Men Gud bevare meg vel, og sår du må være ræva i flere dager. Altså, vi har ikke gjort en runde etter. De eter jo, de eter jo hele tiden. Ja, og det, fy faen, tenk så trafikk der, hva er det der? Det går jo ut, like mye som inn. Vi sitter mer. Det som at frokosten kan være en god klatt med ris eller havre. Ofte er det havre, ser jeg. Og så banker de med seg kanskje en 300 gram med biff. Og så tar de 10 egg. Ja, ja. Og så tar de litt grønnsaker og sånn for å føle seg litt mette. Ja, da de litt. Det så bra. Nei, det helt sjukt. Men da, du ser jo på dem da, så har jo noe for seg. Ja, til en viss grad, nå er det heldigvis sånn at alle er forskjellige, alt er individuelt. Ja. Så du må liksom lytte til ting, lytte til folk som har mer erfaring enn det, eller gjerne lese det opp. Og så må du prøve ut og skille ut det som ikke fungerer for deg. For alt fungerer forskjellig, du kan få vondt i magen til det ene, du kan miste energi til det andre, du kan få bra til det, så du må liksom, du bruker, det er ikke potet, det er ikke potet, ikke sant? Nei. Potet kan funke på deg og ikke på meg og så videre. Så det er ganske, men en normal gubbe, gutt, 2,500 kalorier om dagen, hvis ikke man har veldig fysisk jobb. Mm. Det er ganske normalt. Og nå driver du og kjører opp til NNPAT, og nå er du på sånn dokkediet, så nå spiser du 4,800 eller noe nå, ja, rundt 5,000 kalorier. Ja, på rett under 5 nå, og det er liksom for å ikke bli matlig først. Da. Ja, og da er du jo pjusk. I forhold til det vi driver med, så er det det. Så jeg skal jo, når jeg er ferdig i løpet av til april nå, tenker jeg, så har jeg hoppet på 6. Ja, enda så er jo det ganske snilt. Det er ganske lite, men det jeg skal prøve på nå i år, fokusere på, min erfaring liksom, er at det er rundt 6,000 i ganske ren mat. Det er fryktelig mye mat, altså. Ja. Og så må du i tillegg da være prisbevisst da. For bra mat i Norge, bra mat, det er dyrt. Ja. Så du må være nøye med å se på hvilke tilbud du har, og gå i sånne der, på Rema og Kiwi, sånn, så har de jo sånne der 50% avslag og sånn. Ja. Og det er sånn pakker med laks eller kylling og sånn, som går ut om 2 dager. Det er bare å dra hjem at, veger opp og sier du skal ha 350 gram hvert måltid, putter i påser, fryser det ned. Enkelt og greit. For eksempel. Så bruker du huet, så er det ikke så jævla dyrt, altså. Men det er en forferdelig jobb da, å få i seg alle maten, skal du se rent. For med tanke på, altså, i 100, altså, i, skal du se, altså, hvis du har 100 gram ris, har du 70 kalorier, nei, 100 gram ris, så har du 70 karbohydrater røffelig, ikke sant? Så la oss si at hvis du har 130 gram ris, så har du cirka 100 gram karb. Mm. Koker dette her, så begynner det å bli, da er det fort en 400 gram kokt vare. Ja. Og da har du jo fortsatt, for 100 gram med karbohydrater, det er jo 4 kalorier per karb. Du har bare 400 kalorier i overkant av 400 gram kokt ris. Og når du skal begynne å bikke 5000 kalorier, så, altså, du kan begynne å tenke, altså folk som ikke helt skjønner at kan begynne å se, hvis du har hjemme, alle har, eller mesteparten har en boiling bag, for eksempel da. Ja. Det er 120 gram med tørris. Ja, og da blir det 90 gram, 90 kalorier, 90 gram karm. Jeg husker ikke hvor mye det var, eller det, så jeg har dette skrevet ned, så jeg slipper å huske på det, for jeg vet, jeg husker ut. Altså, jeg tipper rundt 90 gram karbohydrater da. Ja. Ja, og for å ta den påsen, for mange så står det på pakka, så står det at det er 1-2 porsjoner. Ja. En sånn påse at 2 stykker kan dele liksom, en normal person. Altså nå når jeg driver før jeg begynner å ete meg opp, så er det nå har jeg 5 påser de dager jeg ikke trener, så er jeg, nei, unnskyld, 4 påser de dager jeg ikke trener, så er jeg 5 påser de dager jeg trener. Ja. Og da, en pakke, så er det 7 eller 8 påser, og det er det som kommer til å ende opp. Ja. Du må jo kjøpe sånne digre påser med ris da, og få det billigste. Ja, billigste for meg er det. Ja. Så det er vi investerer. Ja, har du sett kilopriser på det her, eller? Nei, det husker jeg ikke. Boiling bag er bare jævlig lettvint. Ja, men du har, for risen da, så tror jeg du bikker 40 kroner kiloen. For risen. Og hvis du kjøper de der jasmin, disse posene, får du fra mellom 4 og 7 kroner kiloen. Ja, jeg mener det er for den first price. Det er forskjell. Ja, ja. Så det er, men det er forskjell på innholdet på jasminris, basmatiris, sånne ting, litt på karben og sånne ting. Basmati, det er den indiske. Ja, ja. Så hvis den skal være, har du prøvd å spise mye av det? Nei. Da får du forstoppelse. Åja. Ja, de er litt lengre, og så er de tørrere.
Jeg kjøpte gærlig en gang, når jeg åt mye. Åh, steike, det var problem. Du fikk det ikke gjennom, vet du. Du, der ser jeg ikke for meg at jeg får til. Altså, forstår du? Det ender jo ikke. Det går ikke. Nei, og ja, nesten sånn at jeg, nå fikk jeg sånn, oi, nå har jeg lyst til å prøve det nå, bare for å se om det. Ja, ja, ja det for du har jo den ene den som er litt mer sånn indisk, litt mer, litt tørrere og litt lengre. Mm. Den du får på sånne indiske restauranter og sånn. Ja. Den krever fryktelig mye mer vann i magen etterpå, tror jeg. Ja, og eneste jeg merker en sånn, du får kjøpt sånn byggris. Ja. Det, da kjenner du magen svelle, for min del i hvert fall da. Ja. Det var ikke noe særlig. Nei. Det blir som etter betong liksom. Men det stopper seg ikke likevel, det kommer ut. Men ja, det er ikke noe godt da. Vi må prate litt om, vi kan gå litt i dybden med mat og rundt dette der. Og så, vi prater jo litt om i sted i forhold til det med egg. Ja. Så har det mange som plukker ut eggeplomma. Du vet du, det er like dumt som å ta til seg kondommen før du kommer, vet du, i et samleie. Ja. Hele poenget er borte. Alt er borte. For, ja, for å sette det på spissen, da ja. Mener jeg at det er så dumt. Det er liksom... Men, altså, no, det eneste er min erfaring og sånne ting. Nå har jeg ikke noe fasit, men jeg vet, jeg har jævlig mye erfaring med dumme ting du ikke trenger å gjøre. Ja. Så du får mye gratis tips her nå. Ja, ja, ja. Men i plomma, der ligger jo 85-90% av all næringen i et egg. Altså, og mest proteiner. Ja, der ligger jo der. Og folk tror at det er mest proteiner i eggevita. Det er jo proteiner i eggevita. Det eneste som er bra med eggevita i forhold til eggeplomma er at eggevit i seg selv han har en veldig god evne, nå husker jeg ikke hva det stoffet heter, men det spalter opp fettcellen i kroppen, spesielt rundt magen og sånn. Ja. Og når jeg sier at det spalter opp, vil jeg si at det gjør, sånn som når det er fett rundt magen, ja. Hvis du trekker rundt magen og kjenner at her er det liksom, og så ruller du litt på den, ja. Så kjenner du at det bare er en sånn pølse du ruller på, ja. Da er det helt nedsatt liksom. Ja. Men hvis du da bruker for eksempel pulver eller eggeviter over tid, så kjenner du at det har spalt opp, da kjenner du at det er ikke pølse lenger. Det er sånn rugglete. Ja, det er nesten sånn riskorn. Ja, så da vil si at fettet begynner å dele seg opp, ergo, da er det mye lettere å bli kvitt, det er lettere å få brenne. Mm. Det er ofte et, sånn, et fint tegn på når du, hvis du er på en diet og skal ned, vet du. Mm. Du kjenner å begynne å rulle på fettet ditt, ja. Når du kjenner å bli sånn løs, og så kjenner du at det nesten er sånn grøteriskorn, ja, sånn, da vet du at nå, da er det på tur. Da er det på tur, ja. Ja, da driver du løsene. Ja. Altså, poenget med eggevita er at altså, hvis du trenger, eggeproteiner er veldig enkelt for kroppen å håndtere, mm. Men hvis du da ikke skal, ha, ikke skal bli sterk, eller du ønsker å gå ned i vekt, mm. Så er det en veldig sånn, en lean, altså det er veldig lite kalorier i eggevitt, som gjør at det er det. Altså, så du får i deg noen proteiner, mm. Men i egg, altså, det er jo to ting som bygger muskler, og det er jo proteiner, mm. Så er det fett, ja. Essensielle fettsyrer. Det er det som bygger hele kroppen din. Mm. Og i eggeplomma, den er jo tjåka full av de essensielle ja. Fettsyrene, altså lecitin som bygger altså rundt muskelmembran, og det, altså, det er tur på en måte. Det er skikkelig, og så er det det, er jo det som er at det er mange som sier å forbinde egg med høyt kolesterol. Altså, det er jo... Skål. Ja, skål. Så det er jo, for å si det sånn, hadde det vært i saken, ja, så hadde jeg vært innlagt ja. For mange år siden, for jeg tror jeg har jeg vet ikke så mye egg jeg etter opp igjennom året, og det har aldri vært noe kødd i hele tatt. Poenget var jo en periode her at du skulle spise på sånn egg i mm. uka, og så skal du passe over rødt kjøtt og fett og der, bla bla bla. Mm. Men den senere forskningen, i hvert fall det jeg har hørt, nå skal jo ingen høre på oss, vi er jo hverken noen glupinger eller doktorer. Nei, det er litt viktig å høre på her nå, vi understreker før vi går videre i Norge. Ja. Dette er ikke noe fasit, det er bare erfaringer og våre tanker og følelser rundt dette. Rundt dette. Og den farlige kolesterolen mm. du får, er i hovedsak fra karbohydrater, altså sukker. Mm. Det som skjer når du tilfører kroppen sukker, er at kroppen begynner å produsere et hormon som heter insulin mm. for å dra ned blodsukkeret. For vi ønsker jo egentlig å ha liksom et jevnt blodsukker gjennom dagen. Mm. Så piker dette opp, og så må dette komme ned. Så blir vi syke hvis vi har for mye sukker i blodet ditt. Ja. Men det produserer fett, og det fettet som blir laget av det sukkeret, mm. blir også farlig kolesterol i blodet ditt. Ja. Ja. Så folk som har hatt høyt kolesterol, fjerner alt sånne karbohydrater, altså brød, ris, mm. sjokolade, brus, alt sånt har med det her, og bare eter bacon og biff, har fått lavere kolesterol. Ja. Tenker man det? Nei, det er pusset dette her, men det er som du sier, det er ny forskning hele tiden på dette her. Ja, det men sånn i bunn og grunn,
det jo, sukker jo det verste, liksom. Det jo, det 6 eller 7 ganger mer avhengighetsskapen enn kokain? Ja, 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 ja. Så det sier jo litt da, for de som har prøvd det da, for ja, å si sånn. Også sukker altså. Det sukker, ja. Hva synes du om kokain og trening? Vet du, skal jeg, nå skal jeg være dønn ærlig. Ja. De sa jo null filter. Vet du, det har jeg aldri gjort. Har du ikke det? Nei. Nei. Det, nå måtte jeg tenke om, men det, det har jeg faktisk ikke gjort. Såpass flink har jeg vært, men jeg har... Fornuftig sånn. Jeg har prøvd det. Jo, akkurat... Ja, eneste nærmeste jeg kommer er at vi hadde... Vi hadde... Fadere der var jeg... Jeg tror det var jegere. Vi tok sånne her... Få på fly, vet du, sånne småflasker. Ja. To sånne før trening, liksom, for vi skulle ha en da, for, å få, for du får utvidet blodåren. Ja, ja, ja. Og en der merker vi ikke noe, tenkte vi at ja, nå er det 135-140 kilo, to sånne flasker, der må vi jo tåle. Ja, ja. Jeg skal fortelle deg, det går ikke mye lenger enn oppvarming når du begynner å løfte der, så, så kommer det da, ja. Du blir varm. Du blir varm, da. Jo, men det var, før var mange brygger av crossfit-klassen som tok noen shot med viske før de skulle på scenen. Ja. Jeg lurer på om det var da Gunnar Røssebø. Gunnar Røssebø. Som var, han, også var han så vennu, som ja, vi sier på Hedmark. Altså, han likte ikke all mulig type mat, visst nok da. Jeg har ikke talt over han, men folkemunnet sier at han likte ikke så mye, så når han var på diet, så åt han pølser. Ja, vinepølser. Vinepølser, han åt seg mett på vinepølser ja, hele jævla dagen, og så drakk han whisky før han gikk på scenen. Ja, og da, han så bra ut også, på vinepølser. Ja, og da tenker Leif folk, Gunnar. Ja, da tenker folk, ja, hvordan er han som heter? Søk han opp på Google, ja. Gunnar Røssebø. Du blir helt sjokket. Ja, ja. Så jeg skal love deg at dette er reklame for Gilde og Asme, for nå kommer folk til å hamstre vinepølser. Ja, ja, ja. Men han, han har vært kong og hatt på podden, egentlig. Ja. Han, altså, han... På den der Muscle Beast, han, han sto jo sammen med Svartsneggeren og hele gjengen, ja, altså han, han målte seg blant det, det som nå i dag er kroppsbyggere, for det, altså, det var jo kroppsbyggere før Svartsneggeren og Lue Frigge og den gjengen der også, men det var jo dem som på en måte satt dette satt på kartet, ja, og Røsebø sto midt oppi etter der liksom, hadde 52 rundt overarmen med bare blodåret som bare tøt overalt. Sånn blodåret, så var det som lillefingret av året, så det gikk opp av hele arm. Nei, det er helt... Anbefaler jeg alle som hører på. Google den bare. Søk den opp. Eller var World's Biggest Forearms. Verdens ja, største underarmer. Da får du bildet av den. Ja. Og så er han norsk. Så er han norsk. Er norsk. Ja, det er norsk. Det er han. Det er Norge i rødt, hvitt og blått. Ja, han er Johan. Ja. Og ikke tror jeg Johan heter nå. Husk på at hun har vært i dopingtatt. Ha, nei, jo, jo, vi kan ikke ha sånn grisprat her. Nei, hun smørte seg på leppa. Ja, følte det så dumt. Ja. Tror du på den historien der? Ja, nei, altså, skal jeg være helt, helt ærlig. Tror helt, du på den historien der? Helt ærlig, jeg tror de fant et stoff inn her som ikke skulle være der. Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke faktisk at det var bevisst fra hennes side. Oi. Jeg, ja, jeg velger faktisk å tro litt på hun, men han, han som har skrevet... Ja, hun er pen da, men det, det er nok for meg det. Men altså, han som skrev ut at det er han legen. Ja. Ja, du vet, det er landslagslege, jeg vet konsekvensen der, og vet, ja. Nei, det eneste jeg vet var vel at det var en annen dude, som han hadde vel i ræva, tror jeg, noen sår i ræva, som drev med noe idrett, som hadde brukt samme type krem, mm, og han hadde mindre utslag enn Joar. Ja, ja, da kan vi begynne å male seg et lite bilde her, da. Ja, nei, men jeg, altså, doping er aldri sporter. Og igjen, ja, nå, nå må dere ikke se opp til sånn til Solvang. Ja, vi er ikke mer enn 1, 2, 3, 8 eller ikke hva som gjør så opp til det. Nei, men altså, det går ikke an å prate på kosthold og styrketrening uten å nevne på det. Altså, doping, det har eksistert ja, Gud vet hvor mange år. Jeg tror Adolf og gjengen begynte faktisk om. Det, altså, ja. Ja, det var lovlig mange år de kjøpte over disk. Mm. Svartsneggeren og gjengen. Alle som hadde brukt dette, det var ikke noe unormalt med det. Og det er ikke dermed sagt at, at jeg anbefaler folk å begynne med det. Nei. For det, det er to, før vi prater om det, så er det to ting som er greit å få med seg der. Er jo som på en måte, alt det du gjør her i livet har en pris. Det har det. Ja. Så nummer en, så er det ulovlig. Mm. Så der kan du få en pris i den enden der. Nummer to, så er det mange folk som har døva over til dårlig ta det, mm, og misbrukt dette, og bomma på det. Mm. Så det er egentlig, det bør folk være klare over. Det bør egentlig være nok. Ja, og så er det forskjell da, liksom at hvis du driver med en type idrett, og du lever av det, altså,
så kan jeg være med på den tankegangen der at folk da ønsker og tenker ok, det har vært risikoen, for dette er hele jævla livet mitt. Hvis jeg vinner det der gullet der eller et eller annet sånt, så tjener jeg millioner. Altså, det er en ting. Andre ting er at det er 17, 18, 19 år og på gymmet og så skal få litt av biceps. Ja. Nei, det er helt sant. Det er, igjen, der er jo erfaringen vår i sånn sett gull verdt. Så om ikke vi har fasiten her i livet, det skal Gud vite at vi ikke har. Men nei, det er som du sier, å drive og tukle med sånne hormoner, for det er jo det det er. Ja, ja. Å tukle med hormoner før du har ferdigutviklet dine egne hormoner og fått det i balanse. For å si det sånn, uansett hvor mange kroppsbyggere, skøyteløpere, styrkeløftere, strongmanutøvere, tennisspillere for den saks skyld. Skiløpere også. Ja, skiløpere og sånn har jeg hørt. Og det er liksom uansett hvor mange om du vet eller tror har brukt, det har gått bra. Mm. En dag så får man for det. Alle får at for det for en eller annen måte. På en eller annen måte så gjør du det. Så det er jo en, sånn, en ganske kraftig risiko å gå. Ja. Og så skal folk være klare over at hvis ikke du har maten riktig, altså hvis ikke du spiser ren mat og tre ganger så mye som de gutta som ikke bruker dette der, så er det totalt bortkastet. Det er bortkastet. Da får du kun apps, kun bivirkninger. That's it. Og utgifter. Altså, det er kun det du får. Det går ikke an å gå og sette seg sprøyt i skinka, så tror du at den, altså, det er ikke sånn det funker. Det er ikke et stoff som er laget for deg. Det er ikke en... Jo, faktisk, det er faktisk... det er en ting du får, som du får i Kina eller Japan. Det er et, jeg husker ikke hva det heter, men det er et stoff som slår ut hypofysen. Ja, ja, det vipper ut et eller annet DNA-greie. Ja, DNA-en vår. Det er sånn de belgiske blå oksene har det. Du ser hvordan de ser ut. Hadde du fått tak med det, så hadde du vet det. Det hadde jeg. Fy faen, det hadde ikke tvert. Problemet er at du får ikke reversert det. Det er drit av vel du til hvis du vinner det eller ikke. Ja, men problemet er jo når alle muskler veks. Ja. Ja, bicepsa, ja, ja, ja. Men hjertet? Ja, men du kunne ha vært verdens sterkeste ett år før det var. Ja, ett år før det var. Da må man liksom spørre, er det verdt det? Jeg er helt ærlig nå. Ja, det er faen helt ærlig. Det er det faen ikke verdt. Jeg har så mye jeg skulle ha gjort. Har du det? Så mye dumme ting jeg skal gjøre andre. Kenneren flyger til det målet som er kjenneren. Ja, vett, jeg må rydde opp i. Ja, jeg må rydde opp i dette her først da. Ørsj fra meg. Nei. Så det er... Nei, altså hvis folk tror at idrettsverden er en ren verden, så kan du, altså, han er det Armstrong eller noe annet, han skulle sykle noe jævlig. Gudene vet hvor mange han vant. Han vant mye. Ja. Ja. Det var folk som syklet tett opp i ræva på han. Mm. Ja, altså, han er tydeligvis, han har et sterkt hue og et idrettstalent ut av en annen verden, og en peis til, altså, sånn der, det er ikke mange mennesker, sier de, i verden som har så harde til å presse seg. Og så viser jeg etterpå at den hadde dopet seg ut av helvete. Mm. Hvis du sykler omtrent nesten like fort, ja. Hva har du gjort da egentlig? Nei, da er det sånn å velge da. Han som kommer tett opp i ræva på nummer to da. Ja. Er han da sånn, eller er han da sånn? Det er ingen som vet. Så det blir spekulasjoner. Ja, det blir, da hadde han vært finnen som drev med noen sånne epogreier og fløy rundt på ski. Ja. Dette var jo det, lengre siden, men det er det noen av gjengen drev på. Han er jo også liksom myntet som et av de største skitalentene ever. Fra han var liksom, jeg tror han var som 2 år, så gikk han fra 30-åringer på ski nesten. Altså det var bare helt sånn sykehus, hele opplegget. Han var så talentfull og så fæl. Ja. Og så fant de svære bagger og sprøyterom inn på sykehuset. Sånn, når de tappet blod inn på hotellet, for de som må ta blodtest, vet du. Ja. Så hadde de et eget hotellrom, som la seg med benk, så tapper de til blod for at de skulle ta den prøven, og så fylte de på et blod etterpå. Mm. Og så gikk det ærlig noe om kjappredden. Ja, det er... Jo, men nå skal vi ikke si at vi kan glise, da, men det er jo moro å prate økt om, synes jeg. Og du kan ikke være så naiv og sånne ting. Den som er naiv, han kommer til å stangere mye før enn en som er åpen og prater om alt. Ja, det er det. Så han får med seg mye mer, men samtidig så kan du begynne da å tenke, før da, for eksempel den finen da, han gjorde det sånn. Ja. Tenk på at det er din da, for et multi... talent. Ja, han, akkurat dette der da. Ja, han, det er sikkert ikke du kan slå. Han klarer sikkert litt å skifte framdag på bilen liksom. Nei, men store spørsmål er liksom altså, ja. Altså, er jo på en måte når du allerede vet at du har et hva skal forklare da. La oss si hvis du har liksom 300 kilo benkpress da. Mm. Så da er du over snittet av alt, ikke sant? Da ligger du på toppen i hverdag. Det er klart det er noen sånne kjempetjukkasser med drakter og alt mulig som kan ta mer. Ja. Men se at du tar på deg t-skjorte, så har du 300 kilo benkpress. Mm. Det er sykehuskokos, ikke sant? Ja.
Det kan du bare hoppe og drite i uten at du spiser 10 000 kalorier om dagen og boler deg, så du drypper til ørene dine. Ja. That's it. Sånn er det bare. Sånn er det. Ja. Men hadde du trodd på meg hvis jeg tok 295 og var rein? Hæ? Gidde du? Nei, jeg kan. Ikke sant? For da vet vi alle, altså du har vært Norges sterkeste mann, så du har et styrketalent utover det vanlige uansett, og det er jo hevd over hver tvil. Ikke alle kan bli Norges sterkeste mann, ikke alle kan løfte, altså det er loggløften du har gjort og sånn. Mm. Samme hva jeg et og tar, så vil jeg aldri være i nærheten av deg i styrke uansett, nei, for du har en annen genetisk forutsetning. Mm. Men når du da på en måte tar sånne løft og innrømmer at du bruker varer, kjøper du den da når mannen som løfter 2 kilo mindre enn det? Nei, men, hvor store talenter er det her? Liksom? Ja, det er jo liksom. Men det skal sies da, det er jo alltid en grevling under en stein. Det er det. Men du må være såpass oppegående og si at ta en spa for en spa. Ja. Da kommer du jævlig langt i livet generelt. Ta en spa for en spa. Og ikke være så jævla høytydelig. Altså, følg hovedsakelig de største reglene. Ta en spa for en spa. Var ærlig med deg selv og alle andre. Ja. Det er veldig godt utgangspunkt, uansett hva du skal i livet, om du skal trene, om du skal drive business eller et eller annet. Ja. Ja, ikke begynne som den der bilselgeren på Ridabu som vi innpå her sist. Han må liksom få litt hver gang. Ja, men det er ikke noe rart da. Se på han da. Apropos mat, vi skulle ned til Tyskland og hente en bil og et eller annet, og så tog vi en av Kiel-ferien, ja. Ja. Og buffet, vet du. Jeg ble helt skamfull. Hvordan klarer han å få seg så mye mat? Nei, det er skjønnhet. Og så bare, ta de dyre tingene først. Ja. Ta de dyre tingene. Han tok bare sånne dyre oster og sånn, satt noe møvle, ikke sant? Må ikke ta potet eller ris, da blir det fort mett. Ja, da passer han på, dæven han steiker. Ja. Men det er flink da, han et... Jeg har aldri sett han fullføre en tallrik. Eller ikke fullføre en tallrik. Han har aldri lagt opp noe mat. Nei, altså, har du sett hvis han har sånne kneiprørskiver og sånn da, at han kan, det er igjen da, apropos på genetiske forutsetninger, ikke hadde etet så mye kneiprør og vært så sterk som han, for han er jo tydeligvis Norges sterkeste burktilselger, ja. Altså, det er jo helt, det er, har du 272,5 kilo i benken, eller? Ja, det er helt tullete styrke på den gutten, og så et en kneiprør, men har du sett når du et kneiprør, vet du, det er sånn effortless, altså en sånn skive, Ja. Han bretter, takk hele brødskiva. Bretter som pizzagre. Så er det opp, kanskje to bit da, hvis han skal prate med Katrine eller sånn da. Ja. Eller og så sitter han med en mjølkkart og gattått, og så eter han et helt brød. Ja, et brød og en lite mjølk. Vi andre, vi må svelge og sånn. Ja, vi puster litt, gjør vi innimellom. Ja, men det skal sies da, når han er ferdig med etta, og han lener seg tilbake, så det knirker i stolen eller sofaen eller hvor han sitter, og så hører du bare, om blir blå og lilla i trynet. Ja. Og se som en av dusja. Ja. Da vet du at... Da er det etter nok. Da er det etter nok. Da er liksom, det er ikke der... Jeg synes det litt vakkert. Det er litt søtt noen ganger å se på. I hvert fall noen klager litt sånn, åh, nå er jeg så mett. Ja, da skulle vi vel faen meg tenkt på før du skapet til det. Og så er det kyllingen der, da, vet du. Jeg etter jo en hønsefarm, vet du. Ja, det er helt ulike. Ja. Men hvis den går, når du går noen år tilbake, da. Da er jo unge å oppfylle. Noen mathistorier, har du noe... ja, nei, altså... Nei, det var jo dette her på Mac'erne og sånt, der fikk vi, altså jeg fikk meg fra veldig tidlig at det er kalorier. Og i bunn og grunn, ja, kalorier, bygge muskler, og proteiner, og fett. Og hvis vi kan ta, vi kan gå... Var det på lungmosen du er? Nei, det var ikke, men jeg var på blodpuddingen og ja, skal vi se, mjølk. Jeg møvle lungmos med mayonnaise på, ja. Å nei, det er... Kald lungmos, og så tuba jeg på med mayonnaise oppå. Lungmos jeg aldri etter. Mm. Nei, det eneste jeg husker, jeg var så lei havryggen en periode, så jeg har hatt cornflakes. Ja, men når du et opp en hel pakke cornflakes til frokost, ja, det blir dyrt, med 2 liter mjølk, altså for det første blir det dyrt. Morlig, vi ble sikkert deprimert av det. Ja, vi var deprimert lenge før jeg begynte med dette. Vi var deprimert når jeg var kjønnsmoden, det var da det hele tiden. Ja, da var jeg i gang liksom, ja. Litt bart. Uff, ja. Nei, så det var mye sånn, for da var det liksom få i det kalorier og sånne ting. Og da om du åt hamburger eller pomfri, hadde ikke noe å si, liksom, du telte bare kalorier. Tunfisken var det på sikkert. Tunfisken var det på. Oh. Der dreite meg ut noe, første gang jeg skulle prøve tunfisk. Jeg tror, jeg lurer på om det var deg eller Tom jeg fikk tips om det første gang, tunfisk i ris. Ja. Og jeg ble jo glad i makaron og tunfisk også. Ja, for jeg har aldri etter det her liksom. Så dro jeg hjemme og kokte ris, og dro på butikken og kjøpte tunfisk, vet du. Åpnet opp, kokte risen, hadde på en bolle, åpnet opp disse to bokser, og heldte opp i, tenkte jeg, fy faen, det ser ut da. Rørte rundt og åt. Og da åt jeg opp dette her, jeg ble jo så rævdårlig i magen. Altså, jeg hadde jo diere 2 dager, men så fant jeg ut etterpå da, for jeg spurte faen dekker da.
Og da det jo, du har jo to typer tunfisk. Ja, ja. Det en som ligger i vatten, en som ligger i sånn lake. Olje og greier. Olje? Ja. Jeg tok det til tur olje eller noe ting. Jeg drakk ja. Den av olje. Altså, og det var smørningsmiddel, vet du. Så det var jo som en ordentlig motorrens da. Tunfisk og olje er ufine greier. Ja, det var det. Så... Jeg husker jeg tok ofte liksom to bokser tunfisk, og så kokte jeg opp så hadde jeg varm makaroni. Så jeg, altså, det var nykokt, og så vippet jeg den opp i, så hadde ketchup, så rørte jeg etter en sånn velling, og så bare sluket jeg med en sånn bolle. Ja. Det råeste, eller dummeste jeg noensinne har gjort da. Det må jeg si, det var favorittbyggeren min av all time, det er Jay Cutler. Ja, ja. Så husker han sa for å få i seg bra kalorier og proteiner og bære sunt liksom. Det var en sånn ordentlig sånn shake. Kokt kylling. Blenda det, ja. Ja, i blenda, kokt kyllingfilet. Og så var det noe, fader og var det noe sånn småtter i en sånn der gulrot og bla bla bla, sånn. Hadde alt oppi der og drakk. Dette gjorde jeg også. Ja. Og der også smalte. Det var, jeg hadde feber og revdårlig, vet du. Så fant jeg ut at han kokte jo kyllingen. Det hadde jo ikke jeg fått med meg. Nei! Det var 300 gram med rå kyllingfilet, vet du. Det, da, da kan du bli sjuk. Jeg var jo sjuk. Ja, ja, ja. Hadde jo feber og kastet opp en kutt i skjønne. At det var, men fy faen, det har jeg fått høre mye. Da. Men igjen da, her får du gratis tips. Ja. Kok kyllingen. Husker, jeg bodde jo et år i Thailand, så jobbet jeg på et gym nede der. Mm. Og så drev jeg og trente litt aktivt, og så var det en German Mike. Det høres bra ut alt nå. Ja, vi jobbet sammen. Han var ordentlig sånn bodybuilder, sånn bodybuild, men det var ikke sånn forbannet høy, kanskje en 65-del, et eller annet sånt da. Og så hadde han tatuering i hele trynet. Ja. Og så hadde han helt blå øyer, og så satt han og så skulle drepe deg hver gang og så på deg, ikke sant? Det var helt sånn mimeløs. Og så var det, hva han sa for noe? August, I need to speak you something. Så jeg, ok Mike, I'm not stupid people. I'm not stupid people. I hvert fall, da var jeg liksom med på det der dietgreia, for det skulle liksom komme litt i form og sånn da. Mm. Og så satt jeg og sa det vel, vippet meg to bokser med tunfisk, tørt da. Mm. For da skulle jeg bare ha ren brottim bare. Og så sitter han med noe som skjer bare, og så begynner han på boks 4. You big pussy August. Så det er helt sånn døft. Ah, jeg tror jeg har noen bilder av det nå. Det er, altså, for en skapning. Ja. Det er helt... Dette er nesten det samme som når vi var i... Da var vi i... fader, og der var det. I Malaysia, alle ting. Ja. I Champions League. Da var Haftor der, vet du. Ja. Så vi hadde vært vår rom da. Haftor er da kjempesvær islending. The Mountain. The Mountain, ja. Og har vært med i Game of Thrones. Ja. Han som dere slo folk i humørs legge eller etterhånd. Ja, verdens sterkeste mann flere ganger. Og så han verdensrekord i markløft på 501 kilo. Ja. Og der kunne sikkert hatt 9 kilo tell. Ja, for det ble jo bare for Eddie Hall hadde jo 500. Og så var det økt. Altså, du flyttet ikke verdensrekord med 1 kilo da. Nei, han gjorde det. Men han hadde mer i tanken, så da er det nesten greit. Ja. Det var liksom, ja, det var lett, det var på banketten, ja, på banketten og sånn der. Ja. Altså, han hadde mer jobb å gå til og fra bordet han, enn han hadde å ete. Han åt noe så... Var det tullete greier? Ja, men det var en vanlig tallrik da, som er ganske små for dum da. Ja, ja, ja. Så jeg husker, jeg åt ut mer enn 3-4 tallrikere liksom, og så frukt på slutten og bla bla bla. Frukt og... Ja, ja. Jeg begynte med det da, vet du. Og så... Sluttet å sette sprøyter i øya og sette frukt i stedet. Ja, begynte med frukt. Vi fant sprøyter i øya, den var fin. Ja, jeg også. Ja, ja. Og så var det... Nei, det var en eller annen provins, da. Jeg tror han setter harsprøyter rakt i øya igjen, sånn. Jeg måtte jo være på vinstri der, det kjenner sånn. Ja, uansett, når han var ferdig med jeta, så skulle vi ut på diskoteket, vet du. Ja. Dette er ikke mye om å koste, men det er en jævlig bra historie. Og da, når han etter så mye, så skulle vi drekke. Ja. Stor kar, full i magen, han tenkte at han blir jo aldri full. Men ja, det gikk vel, lenge gikk det, 2 timer eller noe sånt, ute i det liksom, vi satt nede på der og alle skulle ut liksom. Ja. Satt vi i loungen her på hotellet og skulle ut. Der kommer Haftor, i slipperser og shorts og litt fin pikkeskjorte da. Pynte seg. Ja, pynte seg, han skulle ut da, så det var greit, for det var varmt da. Ja. Og så liksom skulle vi ut om et kvarter. Give me vodka, sa han. Men give me vodka. Ja, så fikk han en flaske bare på tull til han Lori Nami, som han heter. Okay. Han konkurrerer lenger da. Ja. Fikk han en flaske, og så sa vi det. We leave in 15 minutes, sa vi liksom. Ja. Dreg om et kvarter. Å, fuck, sa han. Og så brett han opp pikkeskjorta, for det var 2 knapper der. Brett han opp den, og så ser du bare... styrte den inn på den der helflaska. Og det er vel litt en liter, men det er 0,7 eller et eller annet. Så han drakk helflaske? Drakk helflaske.
Nydelig. No problem. No problem for meg, tenkte jeg at jeg skal gå bak I hvert fall. Ja. Ja. Og der gikk. Når vi skulle gå nedover der, så kom vi forbi et sånn skikkelig strøk der det var noen av gatens løse fugler, for å si det sånn. Ja, gledespikene. Ja, gledespikene. Ja. De skal jo leve dumme. Ja. De levde vel godt den dagen, tenker jeg. Ja, mulig det. Gjeng med banditer ute. Problemet var at når Haftor da skulle begynne å prate, så pratet han litt dårlig engelsk. Ja, ja. My name is Haftor Julius Bjørnsen. Til gledespikene? Ja, my name is Julius Bjørnsen. De begynte å rygge alle, vet du. Begynte altså, har du sett? Jeg hadde rygget, jeg hvis jeg sett den. 2 meter høy på 200 kilo. Og liksom, ja, mer enn 2. Ja. Jeg tror det 3 meter, jeg. Så jeg skjønte jo det da. Men det som var moro var at etter hvert da, så dro vi hjemme, dro ut. Haftor ble med ut. Så han tålte ikke litt? Nei. Så ble med ut og drakk litt. Senere på natten så dro vi inn at da skulle ha narspill I loungen på hotellet. Ja. Der kommer Haftor og har fått med seg en sånn pike. Og jeg bare så det, jeg så bakkant liksom når de gikk, og så bare hadde den hånden opp og bare, så gikk de og skulle på rommet sikkert og gjøre noe da. Og så sitter de andre gutta her, sånn Krysto og Fratsikovski og Saviskas og sånt, og satt der og gliste, vet du, så bare, what, sier jeg liksom. This was not woman, Bjørn. Sier, hæ? Hæ? This was not lady, this was lady boy. Så gliser de, vet du. Saviskas? Ja, så jeg bare, nei, tenkte jeg. Og så gikk det, jeg tror det gikk 15-20 minutter, ja. Så kom hun dama, og da så jeg forfra. Ja. Da så jeg det samme, dette var ikke noen dame. Og kom ut der, og klikkene var livredde, og så kom Haftor gående etter. Og så sier de andre liksom helt stille, så, you have nice time, Haftor, sier de. This was, yes, me and girl, I finished too fast, sier de liksom. This was not girl. I promise you guys this was girl with vagina hole everything. Og det var ikke noe dame. Så den har vært en legendarisk Champions League. I promise you this was girl. Jeg litt unnskyld da hvis han styrte en flaske vodka. Men... Ah, fy faen, det skjedde. Men nei, det mange historier til alt det der altså. Ja, så det der ligger ute offentlig da. Jeg har ikke han kjæringunger alt nå. Jo, nå også. Er ikke det litt dårlig til å drive og prate og sånn? Dette var før I tiden da. Åh, det gamle dag, teller ikke. Ja, ja, nei, teller sitt. Dette var før kjæring unger, da. Ja, det var som, det var, jeg husker ikke, det var en gang jeg var ute, så det gikk litt hardt for seg. Så vår kjære venn, Jørn Riese, han som, nei, slapp jeg av, alt glemt om 100 år. Han naken på et kvarter, han. Ja, alt glemt om 100 år, så, ja, drit det, I det. Ja, det jo sant, det. Ja. Til en viss grad. Han den eneste som går ned på Skotsmann, var det han gjorde? Han spurte noe dritfull og fin, og hun bak I barnet der var jo så fin, da, så... Kan jeg få ta bilder, spurte han. Det var på siste indre. Var det siste indre, ja. Kan jeg få ta bilder, sa han, og hun dama så forskrekket og se på meg. Ja, bare ta det. Takk. Så han vel dyttet bort, hun dama gått bak barnet og tatt bilder som hang på veggen der og gått ut. Ja, men hun var skrudd fast I veggen, så han rev det rett til veggen. Rev det rett til veggen, da. Ja, han tok bilder, da. Og dørvakten stod og kikket, og så hadde det gått et kvart der. Så kom jeg I vangen etter, og vi var på godt humør. Så på en eller annen måte så var vi sikkert uenige. Altså, I hvert fall folk hadde opplevd som at vi drev sløs. Men jo, tydeligvis ikke det, for det var ingen som var sur på hverandre dagen etterpå I hvert fall. Nei. Men vi hadde revet døret av hengselen. Før vi hadde raket videre. Så var det også riktig som var, hvordan går det med deg I vagen? Liksom, det kompis våre? Hæ? Har vi... Har du... Ja, vi var ute på tur da. Har vi drevet noe? Vi har vært på piknik. I faen. Det var litt artig tid da. Det jo det, og det ingen som har vært I skade å ta det. Så det, ja altså, hør nå, fysisk tenkte jeg da, så han var I men. Nei, dette skal skje det. Ja, det var tullet. Ikke vi I hvert fall da. Nei, kanskje noen rundt. Ja, ja. Ja det har vært en del uheldige historier. Jo, det har det. Men det viktig, altså det veldig viktig. Men det 100 år siden. Det glemt om 100 år, men det viktig å understreke at det bedre å angre på noe du har gjort, enn å angre ettertid på noe du ikke turte å gjøre. Ja. Men til en viss grad, da må jeg understreke her nå. Ja, et eller annet. Bank I bordet. Et eller annet. Det går I grense der. Da det noen andre, sa gutta I Champions-Ligsen, gikk over streken nå, synes du? Nei, altså det var ikke, men disse finne og sånn. De drekk litt. De drakk jo noe sånn. De drakk jo røyka mellom setta og sånn, mellom øvelsen og sånn. Ja, røyka sigaretter liksom. Ja, vanlige sigaretter. Det tøft. Ja, men det ser jo så sportslig ut. Ja, det bra sport sånn når du sitter på en stor arena og familier og ser på sånn, og så står de og drekk og røyke og sånn mellom setta. Jeg gjorde det, jeg var med på en sånn stråmannkonkurranse I Bangkok faktisk, ja. For sikkert 100 år siden. Og så, det var Calvin Neff, han jo død nå, shoutout til han holdt jeg på seg. Ja. Ja, det var en fin fyr. Det var bra. Jeg møtte jo han på noe som heter Universe Gym I Pattaya. Mm. Det var også Universe Gym, det seg selv var jo en herlig opplevelse. Men på den tiden der da, så fikk du kjøpt alt du ville av alternative vitaminer over disk.
på apoteket. Så det kom jo masse kroppsbyggere. Så var det Dennis James, mm. var med og eide det gymmet til å begynne med, og så videre. Og så var det en Shane Hewitt, som hadde vært Mr. Universe, mm. tidligere en fra Australia, som drev etter gymmet der. Da. Så der jeg på en måte begynte å trene, var nede der. Så ble det byttet eiere, men der Calvin kjøpte det gymmet, sammen med en annen, en Paul trener fra England. Så der jeg møtte Calvin i utgangspunktet. Så da trente jeg strongman sammen med Calvin, og så tog han, var jeg en danske, Henrik, og Calvin brukte mye tid på oss, mm. og Calvin var veldig på å spise feit ost, drikke mjølk, biff, altså var veldig sånn på skikkelig solid kost da. Mm. Og jeg så jo ikke det før sånn i etterkant på en måte, men han investerte en del tid i oss da, og vi trente mye på det her, og så kom det en kompis fra Oslo, en sånn Ole, vi kalte meg Ole Bole på den tiden, mm. Og så skulle han på noe diet, for han skulle stille et eller annet, og så fikk han prate med en, og da får du bli med og slank deg litt du også. Så jeg datt av på en måte treninga med en Calvin en månedstid, så var det litt fasting og sånn, og så spiste jeg ren mat, og så ble jeg slank og fikk sixpack og blodårer og liksom i form. Når jeg kom opp på gymmet der, oi. Satan i helvete, han amerikaneren var sint. Ja. Jo fucking ass! Altså, for han hadde investert flere måneder i meg, ikke sant? Med masse trening og treningsprogram og følte opp, og så kom jeg at jeg rippa. Mm. Det var det styggeste han har sett, ikke sant? Jeg følte at jeg var bedre for det enn vært noen gang i hele mitt liv. Jeg var helt sikker på at han skulle lov til å angre på meg og slå plater i huet. Men i hvert fall i den tiden der, da, så var det en del festinger som tull ellers, og så røka jeg vanlig cowboy Malbro. Og så ble vi invitert til noen sånne strongman-greier i Bangkok. Mm. Og jeg fikk tre ukers forvarsel nå. Og Calvin sa alltid, don't do anything kooky. Before I conquer. Altså, ikke finne på noe nytt. Bare hold. Så jeg sa, jeg må bare slutte å røyke og sånn. Nei, nei, nei. Så han insisterte på at jeg ikke skulle gjøre noe nytt. Nei. Før en konkurranse, bare hold deg på det du driver med. Så jeg sto liksom i mellom hølelse og røyke og sånn. Jeg var han. Det var litt tøft da. Ja, nei, det er mange sånne som har drept på det her, ja. Men du ser forskjell på dem, men du ser forskjell på dem som ikke gjør det. Ja, det er jo en forskjell da. Og kanskje, om ikke akkurat der og da, så ser du i hvert fall i tida etterpå. Ja, er røken det der, faen meg vært en pest, den har hengt med meg mange år. Ja, nei, ferdig med det nå. Ja, nei? Å nei. Nei, nei. Nei. På å bli ferdig da. Ja, jeg har sluttet mange ganger, det er ikke noe problem å slutte i hele tatt. Men så går det liksom et år, ja. Så har jeg gått med en sigarett. Å, ja, det er så dumt, altså, det er helt vilt. Ja. Nei, jo. Islendinga, drakk og røka. Ja, det er jo sånn hele tiden på at nå har det vært litt mer rolig der, liksom, for nå er det litt mer sånn TV, standard, sånne ting, da skal selge og leve på at det er, så er det litt rolig og sånn nå. Ja. Men det er alltid sånn lystig lag, men det er det som er moro med at det er, for det er så godt samhold, om det er fra der, du driver med den samme sporten, ja. Og om det da er nummer 1 i verden, eller nummer 10 fra landet du kommer, så lenge du er med den sporten, så er du inkludert i cirkelen, liksom. Det er jo litt tøft når man er ute og fester, for det er jo litt mandig sport da. Det er jo det. Det skal jo være litt rufsete. Og det blir jo, folk tror at det er via historier, men når du sitter rundt der med en 10-12 til altså dere der, da er det bare å egentlig bare ta med ro med drekke så du får med det alt. Det er gøy. Ja, det er så mye rart. Det fader at de ikke har tatt opp halvparten, vet du. Det er alt ifra stjæl, politibiler og sånn der, og du gjør jo ikke det. Litt av en, vet du. Eller litt av en, det har vært gjort i Russland, for det har vært til 70 der etterpå, tenker jeg, men de har stjælt politibiler, og så rive av, fader, hva man sa, rev opp døra på banken, sånn, for å få tatt ut penger der, og for der måtte du inn i banken og ta ut sånn. Da. Nei, det var så mye rart. Vet du. Men det må jo være litt show når du er ute med den gjengen der, for det er jo mye mannfolk, altså folk må jo glo litt, hvis de kommer 10-12 sånne. De gjør det, men samtidig så er det sånn, det viser gong på gong at folk glaner for meg sånn, dette er ikke noe du ser hver dag. Mm. Helt en eller annen normal, om det er mann eller jente, eller gutt eller jente, som kommer og prater med dem eller et eller annet, blir de sittende der. Ja. For de er jo noe av det hyggeligste folkeslaget som er. Ja. Og det er liksom... Hvorfor trakk du pusten der? Jeg begynte å tenke meg litt om. Er det noe som er kjent for å være drittsekker i miljøet der? Nei, jeg vil ikke si at jeg vet om noen som er ordentlig drittsekker. Nei. Det gjør jeg faktisk ikke, altså. Det er det som er så moro. Det er alltid noen sånne morsomme ting, sånn dritslenging. Og, men sånne morsomme ting så vet jeg innenfor. For eksempel, sånn som i Norge da. Ja. Jeg får jo høre det ganske ofte. Jeg, da, du trener 14 dager og bla bla bla. Ja. Men så hvis jeg slenger, problemet mitt er at jeg vet jo ikke når jeg dreier flankt. Oh, nei. Nei, så jeg liksom, jeg bare sånn bygger meg opp, og så kommer til poenget. Da er vi dødt ut av stupet, sant? Da er det for sent. Det er for sent, det er gjort. Men da er du ute. Så det er liksom,
Sånn som en god kompis da med oppe i Sogn. Ja, har du adressa så, eller? Ja, jeg har det. Men han som slo meg i fjor faktisk oppi der. Ja, ok. Ja, ja. Kim Ness. Ja. Og så der vi drev og spøkte med, for han fikk jo et avisutklipp. Og det var liksom, det var så bra overskrift, jeg kunne ikke ha funnet på det selv. Det var det bildet av han, altså, Kim, altså. Mm. For å si sånn, før jeg går videre, er verdens hyggeligste type. Ja, ja. Og ganske stille og rolig og kjennert, det er det som gjør hele greia så morsom. Ja. Der var det bildet av Kim som løftet en hantel med en hånd over hodet. Ja. Lokalavisa så står det, Lusters sterkeste damemagnet. Og han er jo ganske kjennert av seg. Ja. Så jeg klarte ut å dy med det, så jeg la ut dette her på Snap og sånn og sa, Lusters sterkeste damemagnet er nå single. Stikkord om Kim. Det var sånn, fantes ikke skjønnsjukdommer opp i Sogn før han kom i puberteten, sånne ting. Det er sånn det går. Ja. Det er ikke bare han da, men, ja, det er liksom, men det er liksom sånne morsomme folk. Og oppi der er det noen, men jeg har vært over mange steder i verden, og i Norge for den saks skyld. Men oppi der, det tror jeg faktisk er det hyggeligste folkeslaget. Da, ja, så, altså, så jordnær og varme. Ikke mer enn innlandet? Faktisk, vi kunne ha lært et par ting, men noen kan faen meg lære mye til oss, det skal jeg ha sagt, uten vi skal gå inn på det. Men så jordnær og varme og møtekommende folk. Ok, så bra. Fy fader, så der, er det, der blir det konkurranse i juni i år. Det er den første konkurransen jeg skal være med på. Ja. Oppe i Gaupne. Gaupne, ja. Gaupne. I Lyster kommune, og det er vel 11. juni. Så det er den første konkurransen, og da, der blir det herda i tak og tenna i tapeten og alt som er. Men det er ikke da, det er ingen du kan skulle tro noen, altså, folk tror det. Ja, men kommer det noen folk på konkurransen da? Ja. Er det ikke litt dårlig å ha konkurransen der? Nei, for det som er så rart, at fjor så var det liksom kvarter før vi skulle begynne, så var det litt grann der. Ja. Altså, for det var litt vind, og for det var på kaja, var jævlig fint og sånne ting, litt regn, og, men været får litt styrt. Nei. Bra arrangement til gutta som gjort det. Ja. Bra utstyr de hadde laget selv. Og så liksom var mett av stoler der. Så ba, ja. Og så, det er ikke kødd, jeg tror det var kvarter før jeg begynte, så snudde. Da begynte jeg å skulle varme opp da, for jeg hadde bommet på tida. Nok en gang. Ja, ja. Jeg drev med å vimse med en annen ring. Og så skulle vi begynne å rope opp liksom. Da snudde vi da, så var det mett av folk der. Og ble det mer, jeg vet ikke så mange som var det, men det var ikke at stole eller noen ting. Tøft. Det som er da, at dette er et sånn lite samfunn, altså bygd, alle kjenner jo alle omtrent. Ja. Veldig koselige folk, så alle kommer for å se at det, for det er ikke sånn som er hele tiden. Off, hør! Faen for et publikum, rett, hvis man får si faen da. Ja, nå sa jeg faen. Ja, drit i det da. Ja, faen også. Faen. Men de jublet, det var liksom unga var med, og folk som ikke har sett det, det var dritartig. Det er, sånne konkurranser er dritartig. Det er jo utrolig gøy å se på. Jeg synes det er rart ikke folk flere ser på det. Ja, men jeg tror ikke det er sånn. Når du først har sett en konkurranse, så tror jeg du er åpen for det. For det er folk... tenk liksom, ja jo, altså du har ikke lyst til å stå ut, jeg er i hvert fall sånn, jeg har ikke lyst til å klæpe meg og sitte ut i skiløpet i 14 timer og med varme vinpølser og kakabjør for å se på skiløping. Nei, men jeg tror, det er jo en sånn type sport som... Det er en showsport. Ja, og så poenget er at du kan gå fort på ski og du kan kaste spyd, altså jo, spyd er jo en annen sak, men det er veldig mange sporter da, fotball, men altså, når du kommer... sånn ordentlig tilbake at så var det åkken løfte tungst altså i steinaldertida og han fra noen fra bøy han bar elgen han onkeren min ikke sant ja, altså, ja. Det er jo ur ja. Urgreiene ikke sant sterkestes rett så på en måte å kåre verdens sterkeste Norges sterkeste altså, det er jo en kul greie da. det er altså, lager det show det drag biler lastebiler og fly altså det er mye sånn litt sånn morsomme ting da, visuelle ting det gjør det veldig visuelt Det er det som er hele poenget med dette. At folk kan liksom sammenligne seg. Alle vet jo liksom, hvor tung en buss er, så skal du trekke en buss eller en lastebil. Mm. Du skal velte traktoret på 400-500 kilo. Ikke sant? Du skal bære en sånn der diger stålramme som veier 300 kilo. Altså, det er visuelle ting folk kan liksom klare å forholde seg til. Mm. Er det ikke liksom frakt alltid når du, hvis du er sterk da? Og så løfter noen ting og sånn, så sitter noen sånn, så ja, men gammelunkeren min. Å fy fader, hjelpe meg han, i mange han, sånne. Han løftet hesten og ruet samtidig som svingte av svigermor rundt, altså. Jo. Jeg blir jo sterkere og sterkere for hver uke jeg også, og så når jeg fortalte tilbake at da, jo. Så var jeg ganske sterk faktisk. Når jeg pratet med neste år, så var jeg supersterk. Ja. Så det blir jo at du legger litt på, men det får jagge være måte på. Men at folk ikke hører, sånn som å si at, ja, jeg husker jeg var på en konkurranse, det var Kristiansand. Ja.
Og da hadde jeg løftet da var Jan Tom da, Vangen. Vi var først ut da, for vi kom for sent linnmeldingen på en konkurransen der. Skulle ha militærpress, eller sånn stativ da, vikingpress. Ja. Og vi dundret, jeg tror Tom vant på 18-19 repper, og jeg gjorde vel 15-16. Ja. Og ingen andre var i nærheten, jeg tror neste var 12 eller 13 eller noe. Ja. Og da var det sånn, åh, sterkest i plass, bra og sånne ting. Ja. Ja, det var bra, men jeg kjente, var et eller annet, jeg kjente en, han kjørte gravmaskin, tenkte jeg at, ja, men det gjør jeg også. Ja. Men han bar han, han sto på en skråning, han, det var vel en 30 meter og en 34 grader skjelling. Ja. Det var fint, tenkte jeg, du vet hvordan helling var på den der også. Ja. Men det var ikke toppen av kranskaka, skjønner du? Nei. Toppen av kranskaka var at han, gravmaskinen hadde gått dieseltom. Så han tok med seg den samtidig? Nei, han tok ikke med gravmaskinen, for det skulle sikkert stå der den dagen. Ja, ja, ja. Men han gikk ned av skråningen da, på 20-30 meter ja. Og 34 grader skjelling. Ja. Og der sto det et fullt 200 liters dieselfat. Ja. Da han bare tatt meg seg og bært opp av skråningen. Og rufsa meg seg opp. Jeg har bare gjort det. Vet, ja. Jeg har ikke sett noen som er i nærheten til noe sånt, jeg. Nei, altså hvis du ser Brian Shaw og Haftor, altså hvis du, de største genetiske frika vi har på planeten, de har tjåka fulle av steroider, og så eter mer mat enn noen har hatt muligheten på denne planeten å gjøre før. De er verdensmester å ete. De er ikke nærheten å gjøre det samme. Kanskje man hadde klart det, hvis de hadde vært to. Altså, dieselfat er en ting. Å få tak på at det er det en ting. Men opp 30-40 meter i 34 grader skjelling. Jo, ja. Men nej så det är alltid någon sånna historier men det, nå är det så nå sätter jag pris på när folk säger liksom för det är morro att höra. Ja, ja. Jag syns ju det men det är inte något tvivel om att det är många starka folk och har varit mycket starka folk. Absolut, absolut. Så i vart fall vi som har drivit med den sporten här och sånting, vi vet ju liksom och styrka är och vi klarar så för oss en del ting och sånt. Så att det är starka folk som skulle ha prövat som dessvärre aldrig gjort det som vi vet om. Ja. Det är nog helt säkert. Ja, alltså du har alltid en jävel som kommer in på gymmet och som första dagen så drar han 220 kilo mark. Ja, och har inte prövat någon förut. Ja, jag vet inte vad det är. Så klart men allikevel från därifrån att komma upp till 501 kilo. Ja. Det är en grund till att det har tagit x antal 100 år för någon har gjort det. Ja. Och det är sån där alltså sån alltså Haftor är kanske större än Brian Shaw än alltså jag är ju sån 1,80 høy, normalt store hender. Og jeg helste på en Brian der en gang, og altså, næva mine bare forsvant. Ja, ja. Altså, det var bare sånn her, jeg har aldri opplevd å bli dverget så. Ja, du blir veldig ydmyk. Så alle har, ja, det som er moro, at satt ut. Ja, du blir satt ut, men så liksom, du blir veldig ydmyk selv når du helser på en sånn en. Ja. Og ekstra ydmyk når du skjønner og liksom sniller om her. Ja. Altså jordnær og takk tid til å prate med deg og sånne ting. Så det er liksom uansett og store det er bare sett alle pris på uansett om man store eller små gå bort og ta en prat. Det synes i hvert fall jeg kjempehyggelig. Så klart. Problemet mitt at jeg klarte å stoppe og prate. Det kan bli litt mye. Hvem er din favoritt strongman gjennom tidene? Jeg har to. Skal vi høre om det samme. Det er mange altså, men altså jeg må jo si Savickas er jo liksom. Ja. Ja, jeg må si det. Men jeg har en knapp på Savickas og Sven Karlsen henger ganske... Kult. Ja, Sven Karlsen er liksom ganske nært hjerte, for å si det sånn. Da. I og med at jeg kjenner ham ganske godt, og han har gjort... Han har gjort mye for sporten. Ja, veldig mye for sporten. Så jeg tror dom er liksom de beste som jeg vet. Hvis du tenker resultat, prestasjoner, opp igjennom, så tror jeg dom to er nok der. Ja. For meg så er det Bill Kastmeier. Ja. Også Pedanowski. Ja. Jeg ser den. Dem, altså, Savicka så er jo altså, han er lett å like, ja. Men altså sånn som han sånn som begge dem dominerte på sin tid. Altså Kastmeier, han ble jo kastet ut. Ja. Altså, han vant fire og så fikk han ikke lov til å være med å delta for han var så overlegen. Ja, det har vært noe show lenger, vet du. Nei. Så og Pedanowski også. Hadde jo mange, var det fire eller fem titler han tog? Fire i hvert fall, tror jeg. I hvert fall fire, hvis det var, jeg husker ikke. Ja, og han dominerte jo. Ja, han ble det kalt det, the dominator. Ja, og, men det som var så fett med han var at på en måte, han var jevnt god i alt. Ja. Altså, du hadde, altså, han var ikke den maks sterkeste i alt, nei. Men han var jevn i alle øvelsene. Han var i topp tre, alle øvelsene gjorde det. Ja. Og så var det dritsint hvis han fikk en tredjeplass eller noe sånt. Ja, ja, ja. Tredje, fjerdeplass. Ja. Oh, fucking shit. Og så så han jo ut som konaen. Ja, han var... Der også har du snakket med en del gener, for han har vært sånn. Hvis du ser fra Googlen, så har han fra før han begynte med strongman også. Ja. Altid vært god fysisk form, drev mye med kampsport og sånn, så han har jo mye bevegelighet og sånn. Ja. Så
Han og Savica liksom er jo to forskjellige kroppsbygninger, kan du si da. Ja, men Sag, altså, det snimte med Savica, for det er jo en van, det er 200 kilos gubbe der også. Ja. Men samtidig når han Pedonoski, som kanskje 130, og så løfter han tett opp under de 200 kilos gubba. Ja. Og det er noe av det som har imponert meg med han da. Ja. Og Kasmeier, og gudene vet hvor mye styrkerekord han hadde ellers også. Og det var ikke bare strongman, altså, han dominerte jo uansett hva han drev med. Ja. Så han hadde jo antageligvis... med det vi kan om kosthold og trening nå i dag, hvis han hadde vært født og oppvokst flaskap nå, så hadde han antagelig dominert en dag i dag, tenker jeg. Hadde nok, da. Men sånn hadde det vært mye. Hadde, uansett hva du driver med nå i livet, hvis vi hadde visst ja. Deg vi vet nå i dag, og skrudd tilbake seg 10 år, for å si det sånn, da er det mange som har gjort mindre feil. Det er mange som har vært millionærer. Det er mange som har vært store og sterke. Ja, men det har jo vært en utvikling i selv om det har vært en utvikling da, i styrken, for du begynner å se på styrken de løfter nå, så er det ganske enormt. Ja. Det er rimelig brutalt. Det er det. Forhold til det var for 20 år siden. Ja. Så er, altså, men nå er det jo helt annet. Det er jo bunn og grunn penger. Ja. Altså, der folk lever jo tatt her. Ja. Vinner du Arnold Classic, så er jeg husker ikke å myre her nå, jeg tror det er $250,000 i førsteplass. Ja, det er jo sykt. Og over 2,5 millioner. Ja, 2 millioner pluss liksom. Ja, pluss at du får en hummer eller noe annet. Ja, ja, så det er liksom, da skjønner jeg at folk... liksom, dette skal jeg leve på. Det er noe du liker å få lov til å leve på. Det er ikke jeg som kan det. Nei, men bare det at de flytter 500 kilo i mark, og så går du 20-25 år tilbake, så var det, altså, da var det, tok du 320-350, ja. Så var da det... Da var du rå. Ja. Men Kasmeier var jo på en måte så dominerende på den tiden der, så han hadde gjort det bra med den styrken der og da også. Han hadde gjort det bra i dag, styrken var da, ja. Men det er liksom kult å se, for du skal sammenligne idrettsutøvere, altså sånn der... Ja, vi alle har jo forskjellige så har jeg beste bokseren gjennom tidene. Mange er liksom Mohammed Ali på den der. For meg så er det Mike Tyson. Ja. For boksing handler om bare å smekke ned motstanderen, og ingen gjorde det bedre enn han. Det var ikke noe taktikk å gå runder. Altså, så jeg synes, liksom, jeg synes han, Mohammed Ali, at han er ikke i samme klasse. Jeg føler at Mohammed Ali hadde ikke gått 30 sekunder. En som kunne gjort det er bare løpt unna Mike Tyson. Ja. Ung Mike Tyson. Ung Mark Tyson og ung Ali liksom det, ja. Ja, jeg bare glemmer det. Jeg tror ikke Ali hadde Ali var jævlig god på show. Ja, men Tyson er god ennå, men ikke like god som Ali. Nei, Ali han, var jo en filosof. Ja, han hadde mye bra ting å si altså, som jeg henger hatt den dag i dag. Så han, på en måte, sånn sett så har det betydd vanvittig mye for boksesporten. Men som utøver så tror jeg Tyson hadde. Sånn er det jo nå, for eksempel. Hvis du tenker i skiløp da, for å komme på der, når Bjørn Dæhlie var i toppform på 5 mila, hvordan hadde han vært mot Petter Northug? Ja. Det hadde vært morsomt. Folk sier at det er lett å vite. Det er ikke det. Nei, det er ikke det. Vet du. Så det er moro å sammenligne sånn. Sånn synes jeg er dritartig å prøve å fundere litt på. Ja, hvordan dette fungerer og hva det vennlig og sånn. Og hvis jeg satt meg opp selv, hvordan hadde jeg vært mot han og han? Det er jo enkelt da. Ja. Da hadde jeg vennlig. Ja, det vennlig. Ja. Det blir sånn som NM nå i år. Det er jo ikke noe å snakke om det. NM i år, ja. Ja. Ja, det er 2 konkurranser i år. Ja, 2. Jeg har 3 skikkelige mål som jeg har sett med i år, liksom. Og det er liksom... Trekkfilsfestivalen på Vinstra. Nei, det er... Countryfestivalen. Nei, 10 års utstengt, så er det. Oh, ok. Nei. Dårlig først. Nei, så er den i juni oppi der, og så er det ene med øst. Ja. Det blir stas. Det er det som er målet. Hvordan gjør du oppkjøringen nå? Mat og trening? Veldig enkelt egentlig. Det er nå eter jeg mat, og så tar jeg målinger og sånn en gang i uka. Så jeg ser mat, hva typisk matdagen åt deg nå? Enkelt for meg da. Frokost er enten eller så er det 3 brødskiver, 3 speilegg og en 50-60 gram bacon liksom. Ja. Enten det, eller så har jeg 300 gram kylling eller 300 gram karbonade med en hel avokado og 80 gram nøtter. Ja. Det er 1-2, litt etter som var. 8 eller 80 gram? 80. 80, ja. Ja, 80, det er ikke noe vits. Da hadde jeg hele pizza en kopp og drøkket, det er mer næring i det. Ja. Og så er det lunsjen, det er ikke så mye. Det er 1 pose og boiling bag kanskje, og så 250 gram kylling. Ja. Og så neste måltid så har jeg for eksempel det samme, eller karbonade, en boiling bag, ris og sånne ting. Og det fungerer såpass greit for meg. Ja. Eneste jeg er flink nå, det er å spe på, det er fett og sånn, at det er nøtter og avokado. Ja. Og litt mer... Har du prøvd med macadamia nøtt og øl? Nei, det har jeg ikke prøvd. Ja, bra, det jeg prøvde sånn, jeg tåler ikke sterk mat. For da ja, den er ikke sterk da. Å nei. Det er samme som, du kan helle noe maten og så, litt sånn mandelsmak. Litt smøresmak på den. Ja. Men den har såpass høyt røykepunkt, så hvis du skal ha det sunt, så hvis du steker i macadamia, så får du alle disse andre oljen. Når du varmer dem opp, så blir det spalt i fettet seg. Ja, sånn. Det gjør ikke dem, er ikke det. Nei, sånn da. Nei, så er det liksom eneste som er
alfa og omega for meg. Men fettet da får du avokado, bruker du det da? Jeg bruker avokado og nøtter som fett, ja. Og så steker jeg olivenolje og litt sånne ja. Ting. Men jeg steker jo smør også. Ja. Altså det skal ikke være helt, du skal leve også. Ja. Ikke sant? Men det eneste som er jævlig viktig for meg, det er siste måltid på kvelden liksom, sånn mellom 9 og 10. Ja. Der har jeg kun fett og protein og veldig lite karb. For hvis du har, dette får folk mener de vil, ja. Men jeg søver mye bære da. Og ja. Grunnen til det er blant annet at når du får i deg et stort måltid om kvelden, ja. Og det er mye karbohydrater, ja. For at kroppen skal bryte under karbohydrater, ja. Så må magesekken produsere magesyre. Ja. Og da jobber hjertet jævlig hardt. Okay. Og hvis hjertet jobber og produserer magesyre for å bryte ned all den karbohydraten så sent på kvelden når du ligger stille ja. Og ikke har aktivitet, ja. Da får du ikke den roen i kroppen, du får ikke den dype søvn. Nei. Men etter trening, du vet, før så var det jævlig viktig å banke seg 100 gram karb og sånne ting. Det er jævlig viktig. Det er, men det er faktisk det første du skal gjøre etter du har slapp vekta, veldig enkel tommelfingerregel, det er det første du skal få i deg, det er aminosyrer. Ja. Det er det første. Spalta helst som går rett i blodet. Ja. Og så innen en klokketime... Aminosyre er jo egentlig... Altså, protein er jo bygd opp av aminosyre. Ja. Ja, så det er nedspaltet at du tar ut de viktigste aminosyrene som er i en proteinkjede. Yes, for da, hvis du dreier en proteinshake, det fungerer jo, men det vil ta mye lengre tid før kroppen bryter ned det og deler opp. Yes. Så da er det mye bedre å ta BCA og alt som en sånn ting, og de forskjellige aminosyrene og sånn der da, med en gang. Ja. Og så innen en klokketime... Så skal du begynne på maten. Ja. Men aminosyre, tar du noe sukker ellers? Etter trening? Ja. Ja, så er det, jeg tar BCA-en, blandet med noe som heter nå husker jeg faen. Samme. Men en type raskarb? Ja, det er raskarb, aminosyre, så er det spalta. Raskarb, det vil si, altså, folk det kan være sukker, nesten, altså, nesten ikke Coca-Cola, alt det på å si. Altså, jo, da har du dette raffinerte sukkeret. Ja, ja. Og det er ikke, så, det lager seg så mye at folk sier at du kan drekke cola. Ja. Du kan drekke cola, ja. Men da er det inne på at da får du kanskje 50-60% av fuelen. Blir lagret, okay, ja. Ja. Så det er, men det er jo til, det er på en måte uraffinert sukker. Ja. Ja, du kjøper produkter. Enkelt og greit, det er egentlig bare aminosyrer og så bananer. For bananer er jo mye kalium i og i tillegg. Ja. Og helst da, høres rart ut, men brun banan, ja. Kroppen tar opp brun banan mye fortere enn en grønn eller hvit. Ja. Så hvis den på en måte er godt moden, ja. Så er det bra. Det er bare bra. Folk kaster brune bananer, og jeg skjønner jo hvorfor, men heller da ta det i en shake med noe bær eller et eller annet, lag en smoothie eller et eller annet. Ja. Men det skjer direkte etter treninga. Ja, det er, og da, det, med en gang du er ferdig med vekta, så direkte at det er. Og da, det er det første jeg gjør, og så er det innen, da har jeg laget maten før jeg drev på trening. Så det er det eneste måltid og frokosten som er helt spikret. Ja. Så det må du ha klart. Ja, for det handler jo på en måte at du har tømt glykolagret, så du vil bare... Fyller opp at fortest mulig med mest mulig bra mat, for det er innen den klokketimen etter du har trent, og revet opp muskelfibre og alt som sånn, det er da kroppen er mottagelig for alt. Ja. Og det er jo mange som begynner å trene som på en måte går glipp av det prinsippet, at når du trener, så... river du opp musklerne dine, altså du river opp fibra, og når du blir sterkere er jo etterpå, når du ligger og slapper av. Det er det som er viktig å få fram, at det er døgnet 24 timer. Ja. Og det er ikke de to eller tre timen som du er på gymmet og trener deg ihjel de tre timene som er utslaget. Det er de 20 timen andre, resten med 1, 20, 22 eller et eller annet timen, resten. Ja. Altså restitusjon, det er den som avgjør. Mm. Ikke trening, at trening er ikke alt, men det er restitusjon, og da er det hvile og mat. Ja. Trening er nok, skal jo være enig å si at jeg tipper trening er mellom 30 og kanskje 40% av jobben. Mm. Mat og hvile, restitusjon, det er det andre. Ja. Men når det kommer til trening da, og der har du masse, altså mye rep, lite rep, tungt, ditt, altså der er det, og der er jo smaken som baken. Ja. Men det har jo vært veldig sånn påpratet de senere årene over trening. Hva er ditt syn på det? Ja, nå er vi inne på at det er min erfaring og sånt. Da. Men altså, ja. Jeg har jo aldri klart å overtrene. Nei, men altså, for min del, nå prater jeg for meg selv. Ja. Jeg har vært sånn, jeg har trent 6 ganger i uka, 7 ganger i uka. 2 økter om dagen, 1 økt i uka, 3 økter i uka. Altså, prøvd alt. Ja. Det som fungerer best for meg er... 2 til 3 dager på gymmet, og så kanskje 2 dager med øvelser, når jeg er i sesong og sånn. Ja. Da er det 5 dager i uka med trening. Da. Ja, da trener du ganske hardt. Ja, men det er det som er at det er de dager du har 5 økter, så skal 3 etter dem være harde, og de 2 siste skal være såpass moderate, så du skal ha litt ekstra i tanken. Ja. Så for min del så er det når jeg er på gymmet,
så er det, jeg skal alltid øke om det er en lett dag eller tung dag. Jeg skal enten ha en rep ekstra, et set ekstra, fem kilo. Det skal aldri være likt, eller ja. Gå tilbake satt. Ja. Men sånn som det er nå, så går jeg tilbake til det jeg gjorde I 2017 når jeg vant NM. Ja. Og det var veldig basic. Den ene gangen når du har for eksempel mark, da, ja. Så dreg du tung mark. Da ja. Er du oppe på 3-4 arbeidssett med 2-3 reper maks på tungt. Tungt som mulig. Ja, tungt som mulig, og du skal alltid ha en rep ekstra I tanken, så har det litt overskudd, så ikke dreg du ut. Ja. Neste gang så har du for eksempel pyramide eller mengde, ja. Med litt gang ekstra, litt mer høyere, så du får mer blod inn der. Ja. Og dette gjør jeg annet hver uke, liksom. For jeg synes, for meg så det sånn der, gå inn og kjøre, og så bare sånn, ja, jeg tok 10 reper, jeg stoppet på 10-12, og så hadde du kanskje 15-16, liksom. Mm. Da kunne du kjøre 12-13, for poenget med trening, I hvert fall når du driver med det som vi gjør, du skal gi kroppen en veldig gyldig og god grunn til å forbedre seg og bli sterkere til neste gang enn der nå. Mm. Så hvis du kjører den på hakk 2, så vil den klare hakk 3 om en liten stund. Ja. Så... Nei, tanken min er altså, altså overtrening, det altså utgangspunktet skulle det ikke ordet eksistert. Mm. Men jeg sånn, eller var I hvert fall, så at jeg responderer på mindre trening, mm. men veldig effektivt når jeg trener, at det på en måte balls to balls, at du kjører ordentlig ut på det, men ikke 7 dager I uka for min del. Nei. Men det handler om at hvis jeg skal trene 7 dager I uka, så kan ikke jeg, løfte maksimalt av hva kroppen egentlig tåler de 7 dager. Da vil jeg, altså jeg vil aldri restaurere mer, men det som jeg opplever som folk kaller overtrening, egentlig underspising. Ja. Ja. Så på en måte, hvis jeg skal ha 4 tunge treningsøkter I uka, sånn ordentlig som du tar det skikkelig, mm. så må jeg spise mye mer mat enn om jeg har 3 tunge. Ja. Altså, så det handler egentlig, for jeg tror egentlig ikke at det går an, så sant du ikke da på en måte driver med veldig, veldig lette vekter og bare driver som en maratonløper I timesvis. Hvis du tar I skikkelig på treninga, så gidder du ikke å gå. Nei. Altså, la oss si at du har maks da 400 kilo markløft. Mm. Du får ikke til å gjøre 400 kilo markløft 4 dager I uka. Nei. Det går ikke. Nei. Det Men hvis du skal trene markedet 4-5 ganger I uka, så det like med det at da driver du på så lave vekter, så vil du ikke få noen effekt allikevel. Du kan gå til posten. Ja. Det er samme sak. Ja, det blir jo det. Enten det så spenner du bein på vangen, du prøver å løfte den opp, da har du markedløft. Da har du markedløft, da har du gjort det. Å, kjære vei. Nei, så det jo underspising, det handler om mye, og at du ikke får nok hvile og mat. Ja, så det restitusjon. Alt går liksom, uansett hvordan sport du driver med. Du ser langrennsløpere, de går ikke, ja, I dag skal vi gå 2 mil, og så har vi fri til onsdagen. Ja. Jeg Gud vet hvor mye trening de har. Ja, de har mengdetrening. Ja, det noe så jævlig. Ja. Og de blir ikke overtrent. De vet jo hva de skal gå opp og ned og sånne ting. Mm. Så å komme og si at nei, jeg er overtrent på grunn av... Har du på dette selvmord som overtrening om noe på laget løper? Ja. Allerede når svartsneggerne de drev på, så har du... Prepekatt de brukte når de skulle på en måte stille. Da. Mm. For de trente ganske mye, og så når de på en måte la på cardio på slutten, ja. Før de skulle stille, så var det faren for at de ble katabolsk, at kroppen begynner å spise, altså muskler ja. Blir borte, men de mister ikke fettet da. Vet du hvordan de løste det? Nei. Do you want a secret? Astma-medisin. Og det for noe? Jeg vet ikke. Men astma-medisin har en antikatabolsk effekt. For det som skjer, altså, og for du har stresshormoner hvis du trener for mye for lenge. Det hormonene har til kroppen uansett å gjøre for noe. Men hvis du har mye trening over lengre tid og for lite hvile I mellom treningen der, så får du da et stresshormon som gjør at kroppen bryter seg ned. Ja. Ja. Astma-medisin gjør at det blokkerer det stresshormonet. Oh, men må du ta astma for å få astma-medisin? Eller bruker det? Jeg vet ikke. Ja, det er I hvert fall en del kullastma ute og går. Men jeg vet I hvert fall at... Så det ikke noen sånn ny sag... Altså, guvernøren I California. Hva klarer du? For det som skjer ofte på en diet, da, at du begynner å stresse kroppen med lite mat, og så begynner du å sove dårligere, ikke sant? For du blir urolig. Du klarer ikke å sove 8 timer I strekk. Du begynner å få lav fettprosent. Så skal du opp og gå, og så skal du ha mengdetrening, for du klarer ikke å trene... så tungt I en diet, og så begynner kroppen å stresse, og så skiller du ut stresshormoner, som gjør at kroppen da går til angrep på seg selv, og måten de kontra dem med, var rett og slett astma-medisin. Ja,
Men der ser du alt ifra, ifra sånn, skal si, ja. Alt, alt som er egentlig som stemplet som doping og sånn, det er starter jo som medisiner. Ja. Det er bare at det er folk... Misbruk. Mer. Ja, takk mer. Ja. Noen vil si misbruk, jeg sier bare takk mer. Ja, takk mer. Takk mer. Ja, det er bunn og grunn så mye det samme. Ja. Du misbruker jo fartsgrensa. Ja, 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 altså, ja, altså alle, alt er jo til å strekkes på. Ja, det er det. Sånn er det bare, og skal den være toppen av et eller annet, så må den bare strekke alt som er. Ja, hvis det er den går for, så må den det egentlig. Du la ut et eller annet på My Stories da. Du fikk noen spørsmål da? Ja, fader, jeg fikk en del spørsmål. Jeg var så tjukk, vet du, så jeg spurte liksom at det er nå skulle vi ha en ny podd der. Og da var det, da tenkte jeg at de må ha 10 minutter til å stille seg spørsmål og sånn da, vet du. Ja, og da... Det er så ordentlig, vet du, vet du. La folk komme med trivelige spørsmål. Ja, nå fikk vi, jeg kan ta et spørsmål fra han der bilselgeren på Ridaby. Uff, nå kjenner jeg at det blir stresset. Ja, det er om deg, og meg da. Og da spør Tom Vangen, som følger, som er så feit forresten at de ikke klarer å knytte skoene sine uten å bli svett. For å komme inn på denne podden i kveld, måtte du ligge med August på direkten, spør han. Ja, nei, ikke på direkten. Nei, ikke på direkten. Nei, men at vi hadde bromance. Ja, men det må da være lov, det. Ja, det var greit. Dette var innenfor, faktisk. Ja, det var tydelig. Da skal vi se, her er det. Så lenge du holder unna meg, så går dette helt bra, da. Ja, nei, altså, det var mye sånn, og så får vi et av... Ja, jeg skal ikke... Åja. Jeg blir oppriktig stresset. Skal vi ta den? Ja, vi kan ta den jeg ikke gilla. Spør deg og August, jeg kan ikke si dere var som sendte den. Hva er det dummeste du har gjort i hele livet som du angrer på nå? Og der går det både deg og meg. Au. Oh. Det er så mye. Ja. Så det er vanskelig å ha en sånn topp 100-liste. Åh, dummest. Nei, men dette er et veldig stort spørsmål, for jeg liksom, tenker at alle feil har gjort. Da. Det er jo dum som liksom har formet det. Til, ja. Men klart, det er en del ting. Men det første jeg tenker på nå, da, i og med at denne podden her, så kunne jeg klart med denne jævla kylling, rå kylling-shaken. For der var et helvetes døgn, altså. Nå var du snill. Ja, nå var du snill med deg selv. Det var bare det jeg kom på. Akkurat nå. Nei, fy faen, den var... Jeg vet ikke om vi kan åpne Pandoras eske. Altså, nei, altså... Går det an å bli kastet ut av Spotify, ja? Nei, tror jeg ikke. Gjør du det? Nei. Men, nei, men spørs om vi skal dra inn etter. Ja, nå var det jo snakk om deg da. Åja. Men jeg bare tenkte på meg selv. Men, nei, men hvis du har noe med altså, sånn, nå ble det nysgjerrig. Nei, jeg tenkte på og så kastet deg spot for om du prater om deg selv, så er du innenfor det. Åja, Nei, dette var vanskelig, Bjørn. Det var det, men det er jo fordi vi har mye livserfaring. Vi får si det sånn da. Altså, kan si det sånn at jeg har vært, altså, det er... helt sikkert mye som skulle vært ugjort, men samtidig så er det noe, det er noe av livet. Og så samtidig er jeg fryktelig glad for at jeg har fått være med på så vanvittig mye. For vi har opplevd, jeg vil påstå at vi har opplevd mer enn gjennomsnittet. Ja. Og vi har møtt mye folk som jeg har... Ja. Jeg bare tenker på, er det noen av de tingene jeg kunne ha gjort som jeg kunne ha sagt? Da, liksom? Vet du hvordan er foreldringsgrenet på ting? Nei, altså, men det er ikke noe sånn som er, wow, har du gjort dette? Altså hoppe ifra Mjøsbra, det husker jeg gjorde ifra rekkverket der. Ja. Det er jo sånne små ting. Jeg har stått etter bil på rulleskøyter i, mye var det? Det var iført en badeshorts, rulleskøyter. Jeg husker ikke om jeg hadde kneputer. Og ikke hadde t-skjorte og en motorsykkelhjelm. Og da var det 124 kilometer i timen. Helt perfekt. Det jeg fant kveta da etterpå, noen uker etterpå, det var verdensrekorden på dette her. Det var jo bak en lastebil med skjerm på 102 eller 33 kilometer i timen, så jeg var jo ikke så langt unna den. Det var ganske flott. Da var det endelig godt at jeg ikke prøvde det. Ja, hadde du visst det så hadde du... Jeg husker vi drev skate, vi hang med badesko. Nei, jeg vet det var en gang det var sånn der tårnkran, vet du. Ja. Da var jeg ungdom da. Men så var det noen som pratet, fy faen, du vet akkurat høyderedd når du liksom jobber opp i en sånn kran og bla bla, så var skikkelig frakt da, så var det tøff igjen. Så jeg vet i hvert fall, jeg klatret noe ut som en sånn klatremus på tuppen der,
Og så, tog jeg 10 eller 20 chin-ups i tuppen av den grana. Så hadde jeg gløppet taket da, så hadde det gått gærlig da. Da hadde det ikke vært noen podd da. Nei, det hadde ikke vært noen podd, men sånne er det hundrevis av. Sånne dumme historier. Men det angrer jeg egentlig ikke på, for det gikk jo bra. Ja, nettopp det. Men dette er litt moro da, det du sier nå, for det... Dette tenker vi på, fy faen, dette hadde jeg aldri gjort en gang til. Dette var så dumt. Det helt hørt i huet. Ja, nå tror jeg. Men dette gjør folk frivillig å filme, vet du. Å, se på meg. Jeg har aldri sett det så jævla der. Det er ille også. Å, fy faen. Jeg blir helt kvalmt av det. Nei. Jeg blir helt kvalmt. Nei, klart, det har jo vært mye sånn, da. Ja, det har det, egentlig. Men så er det, og så var det var et spørsmål til. Det var en annen, var en, vi fant ut at det var tøft, og... Ja, jeg vet ikke helt hvorfor det, jeg vet ikke for historien til det, men i hvert fall så knøt jeg løkket i et tau, og liksom tredde bena inn i det, og så var det dårlig med sikkerhet som det ellers, så tok jeg beltet mitt rundt det tauet da, og så, og en kompis, så fløy vi rundt det med helikopter mens jeg hang under i tau. Og så var det egentlig, avtalen var at jeg skulle gjøre sånn, eller altså bruke høyrehånda, og så lage sånn durt, ja. Når jeg visste var sliten. Problemet var at jeg var dritfort sliten. Så jeg kunne ikke slippe tøvet, for da hadde jeg kommet til rablene. Så det var ganske strabbasse. Da var jeg litt usikker en stund om jeg skulle komme ned. For det var ikke noe sånn at vi subba ikke, altså, vi tog en ordentlig runde. Ja. Ja, også, når du kjører fort, da, vet du, så blir det hengende i en sånn bue etter. Så jeg hang, husker jeg. Og så blir det hengende i ryggen sånn. Og så, ja. Så det var jo egentlig litt slitsomt. Men det gikk bra. Det gjorde det. Det var liksom, ja. Så hadde vi et spørsmål. Dette, og hva er dette fra? Dette er en dårlig greie hvis vi begynner. Ja, det var egentlig. Jeg tror ikke vi skal... Nei, vi får bare kjøre litt. Kjære venner, jeg tror ikke vi skal... Å, kjære venner. Nei, dette Hæ? Blir... Var det så drøyt? Nei, det var ikke drøyt. Det var jo ikke det. Nei. Men det, ja, de skjønner at vi er to her da. Har dere noen gang hatt kjærlighetssorg, står det. Du er jo Mr. Lovehurt. Ja! Heartbreaking. Faen. Jo, alle har jo hatt kjærlighetssorg, har de ikke? Jo. Det har vi jo. Det var vel ganske, det var det jeg spurte om. Har de ikke noen gang hatt kjærlighetssorg? Ja. Ja, vi har jo det, vi som er alle andre. Ja, vi har det. Ja. Det er bare det er noe, du det, har det, liksom. Det er ikke behagelig. Nei, men... Ja, nå, du er jo ungdom ennå, men det, ja. det jeg følte at det var kanskje når jeg var yngre at det var litt mer dramatisk. Ja. Nå klarer jeg liksom å se. Da klarer du å se, ja. Ja, jeg går litt, ja. Men det er jo som når du er ungdom i hvert fall, da. Så er det jo en sånn greie som betyr, ja. Altså, for da, hele livet ditt skjer jo akkurat den dagen, den uka. Mm. Husker du var liten, vet du, hvis du ikke fikk deg på pålegget, så knallet du hele verden gikk ut lundas, ja, ikke sant? Ja, ja. Så jeg føler at det liksom ble til mer greier. Men jeg tror også litt sånn der, nå skal vi ikke drive jeg ble ute her, men kjærlighetssorg handler jo like mye, altså som hvis du mister en nær kompis da, det er egentlig litt av samme sorgen, skjønner du? Ja, det er det. For det, en ting er at du mister damer i, men du mister også en jævla god venn, ja. Eller et eller annet, så det er jo noe du mister i livet ditt, så, ja. Så bare at noen ganger kan det egentlig nesten være vondere, for det hørtes i hvert fall gærent ut. Men hvis noen har dødd da, så må du bare forholde deg til det. Ja. Men hvis de sitter på andre siden av vegen, ja, det er så, vanskelig. Det er vanskelig å komme over og bearbeide alt sammen. Ja. For det er, liksom, det er akkurat samme følelsen som man sier, at det er en del av det, rett og slett, for å si det rett ut, at det blir dratt ut av det, blir et høl røsket ut, så har du ikke det av det lenger. Og hvis den personen har gått bort, så er det liksom sånn, du slår et ro på at dette får ikke gjort noe med. Men det er som å si at hvis hun eller han da, sitter på andre siden av gata og vet at fortsatt er der, så tenkte det mye lengre tid å komme over. Ja. Så jeg anbefaler ingen å dra på seg kjærlighetssorg. Nei, altså, jeg har jo en kjempeløsning på det. Ja, og ja, ta den. Nå har jeg vært nysgjerrig. Slutt å elsk. Ja, altså, slutt. Altså, dette fant jeg ut ganske tidlig. At det bare gir faen å være glad i folk. Sånn er det, altså, for slapp du folk inn i hjertet ditt. Det er noe dummest du kan gjøre. Det er skummelt, ja. Dumt og skummelt i samme, altså... Så, nei, der har jeg vært god på ikke holde det på en arms av, altså, ja, at jeg kan klare å gå ut døra. Uten noe, ja. Ja, uten at det bryter med det, for jeg orker ikke. Nei, jeg ser den, hvis den klarer å holde synet, men samtidig så er det ikke så... Nei, bare gi faen å date damer du liker det. Jo, men... Det er jo rule nummer én, hvis du skal på dating, liksom. Du må jo bare...
Hvis du liker for godt, så må du steke av. Det var yngre, det var taktikken. Ja, men hva du skal gjøre da, få et tips på dette her. Hvis du da ikke er forberedt på det, og så bare pang, sier en kveld, så møter du noen som treff i løpet av bare en kveld. Slett telefonnummer, skjær alt. Stopp kontakt. Stopp kontakt, ja. Jeg tenkte at du skal forandre på dette her når jeg blir voksen da. Nå er jeg kanskje på tur til å bli voksen, men det var altså sånn der, ja, ja. Ja, fy faen, jeg var yngre, ja. Ja, ja. Hadde jeg sansen? Ja. Glem det. Ja. Ikke alltid væren. Fikk ikke ligge meg med om du ville. Det var ikke tema. Nei, da holder du snurrebaksen i buksa. Da går du i fella før du et ord av det. Og så går det litt av stund, og så røkker jeg hjertet til bringen din. Ja, det er en fare for det. Mm. Det er det. Samlivspodden? Ja! Så, ja. Så, det, vi har jo mye tips der om ting. Vet du, der vil jeg faktisk utrope meg selv. Jeg synes egentlig selv, jeg hater å gi meg selv komplimenter, men jeg tror og synes jeg er ganske flink til å ta vare på dem jeg er glad i og gi dem komplimenter. Det må jeg si. Så her. Ja, det er en kjærlig side. Kjærlig side. Ja, ja, alle har den. Ja, vi alle har jo det. Ja, alle men, har det. Så vi er ganske greie, men hvis vi skal liksom dra opp en som har svart belte og ti dann i kjærlighetssorg her, og rotes jo opp et nytt... Holde navn unna nå da. Ja, ok. Ja. Altså hvis du ser på for eksempel Glamour, hvor mange år har ikke jeg gått på TV-en? Det har gått på mange år i TV-en. Dramatikk hele tiden. Denne personen her som vi nå prater om, tre ganger så verre. Nei, altså, noen liker jo å ha det vondt da. Nei, men altså, sånn kjærlig... Det er klumpete greier, det er kjærlighetsgreiene, altså. Og så samtidig, jeg er jo... Det er på en måte en sånn djup kjærlighet, som, eller to da, som jeg ikke har hatt mulighet til å komme unna på noen selvs måte. Mm. Og det var jo på en måte da første datteren min ble født. Den kjærligheten jeg fikk til den ungen. Da skjønte jeg at nå er det føkt, kamerat. Ja. Ikke sant? Denne her får jeg ikke vridt meg unna. Ikke sant? Jeg klarer ikke å gi denne en kald skulder. Og andre datteren min. Så den kjærligheten du får til barna dine, den, i hvert fall for min del da. Ja. Så har den overgått alt. Ja. Men det var ganske sånn traumatisk når jeg fikk av Selina, og det skal jeg være helt, helt ærlig på, at det var fryktelig ordentlig, og så, jeg ville ikke vært for uten det. Men det er noe av det vondeste jeg har opplevd, å få unge. Mm. For den der frykten for at jeg elsket noe så fælt, ja. og så kunne jeg ikke... Jeg hadde ikke mulighet til å snu ryggen til dem. Altså, det var bare... Det tror jeg er første gangen jeg har rotet meg opp i et sånn hjørne, der jeg ikke var i døra, jeg kunne bare gå ut. Felt, så har jeg kunnet klart å gå ut hvilken som helst dør på sekunden jeg bestemte meg. Ja. Nei, men det blir jo noe enda. Dette blir jo mer da, evigvarende enn noe alternativt. Ja, og så får du noe ansvar opp i det. Eller, ikke så, minst. Men jeg tror det er mange, som er i forhold der det på en måte... Jeg har tenkt mye på det. Og sånn der... Det hadde jo vært frakt, altså... En alder av snart 45 eller 44. Det hadde vært tøft å kjent den følelsen og møtt ei som var så fantastisk. Altså, jeg tror altså, en ekte kjærlighet... Eller altså, hvis du blir sånn dritforelsket da, så tror jeg hvis den er liksom... Helt ved, så er det at du møter ei som gjør at du får lyst til å bli et bedre menneske hver dag. Mm. Altså at det som skjer med deg som menneske gjør at du ønsker å se bedre, du ønsker å jobbe bedre, ønsker å bli et bedre menneske. Mm. Og jeg tror skal vi klare å utvikle oss som mennesker, så er vi helt avhengig av, altså, jeg har jo noen unger og sånne ting, så det er jo... Det er motivasjonsfaktor i seg selv. Men det handler jo egentlig om at jeg tror vi alle trenger. For hvis det er bare meg og deg, hvis vi sitter alene på hver vårt promperom, så liksom, for hva? Altså, hva er det vi strekker oss etter da? Ikke sant? Mm. Nei, det blir kortsiktig. Det gjør det. Så er det jo... Nei, men det er som du sier. Men den dagen du møter sånn, som liksom, du er helt uforberedt, og du merker akkurat som noen spenner bein på deg, liksom. Jeg tror jeg flyg. Ja, det er vanskelig å flyge unna, skal jeg love deg. Faen, jeg har hatt noen runder opp, så jeg har bare snudd. Bare, dette møter jeg ikke opp på. Dette dør jeg faen ikke. Men så er vi inne på at det, når du begynner å kjenne det sånn, da, ganske tidlig, liksom, men det er ikke alle gjør sånn. Det kan telle på én finger, og mange ganger det har skjedd meg. Ja. Det er bare en gang. Ja.
Og liksom da tenker du sånn, det første du tenker at du blir skrekkslagen, mm. du blir redd, mm. og du blir stresset. Og det er ikke ofte jeg er, for å si sånn. Men når det skjer, samtidig så er det verdens verste følelse, men den aller beste i tillegg. Ja. Så da må du velge, og da er liksom... Det er fornuftig valg, jeg drar med at du setter skikkelig sprit med test, og så... og jeg drekker vanillesaus. Bare bli helt apekatt, så blir ferdig. Kan du rote deg opp i det? Nei, faen, nei, det er jo... Nei, altså, nei, altså, det er jo mange mennesker jeg superglad i, og både... Altså, ekskona er fryktelig glad i hun som mener altså, det er mora til unga min og, ja. Og så du er en del av familien så sånne ting så det er jo å være sånn uavkortet glad i folk det er noe, det er en veldig, veldig viktig ting i livet da men det der at du ikke klarer å ete på flere dager og, ja. Og du bare svever rundt den gidder jeg ikke altså den kan du ha for en skjøling jeg skjønner det men vi kan avslutte med å si at har du det så vondt så kan jeg trøste meg at det jeg tenker at da var det ekte da var det ekte da var det ekte, da var det ekte. Så fikk jeg et siste spørsmål ja, vi må ha flere nå er vi nå ruller vi dette har vært helt annet og en som spør Fredrik spør forskjellen på dameundertøy og mannundertøy, hva er best å gå med? For og ulemper? Vil, altså, da tolker jeg det spørsmålet som, hvis vi har på... Altså, bokser er jo... Jeg kjenner ikke til noe annet. Nei, jeg tror den sikter til G-streng. Ja, men at vi skal gå med det, du får ikke plass. Nei, den vil ha, oss dette ut på linpudden, og så skal vi liksom bare, å nei, jeg synes G-streng, altså... Åja, sånn, ja. Jeg tror det er den er ute etter. Åja, nei, men dette har vært veldig kortvarende, for jeg har faktisk aldri dratt på meg noe sånn dameundertøy. Ja, ikke helt. Utrolig nok. Nei, det har jeg aldri gjort. Men, men det er jo først å si, hadde jeg hatt lyst til det, skulle jeg faen meg gjort det. Ja, ja, det ser ut noe bare enn det. Det er ikke noe skam rundt det. Nei, må det bare prøve. Så synes det er ordentlig å kjenne at det er mange som kipper litt. Ja, kipper litt. Men gikk du truser noen ganger? Ja, ja, nå er det mindre og liten guttunge. Jeg gikk i truser, ja. Truser, ja. Og så tror jeg... Når er det bokseren kom egentlig? Jeg lurer på... For etter hvert så ble det skikkelig kleint å gå i truser, da måtte du ha bokser. Ja, lurer på om det var rundt ungdomsskolen eller sånn, ja. For da skulle det være sånn silkebokser, vet du, med Snoopy og sånn, og så bokser jeg ned for revsprekk, altså midten på skinka. Ja, ja. Var du den drittsekken? Jeg var den drittsekken, ja. Og sånn der... Ja, alle jeansnopper, jeg var 501, ikke sant? Å ja, nei, jeg hadde sånn fus og fleiva og sånt. Hadde ikke skinnvest, eller du sikkert? Skinnvest, nei. Nei. Hadde hettegenser og caps og... Åh, caps. Jeg hadde råttehall og skinnvest, jeg. Hva? Råeste her var at gutta brukte voks i USA-t og sånne ting. Hva for det? Voks og sånne i USA skulle stasje seg på og sånn. En kompis av meg, han hadde jo ikke voks. Han brukte ren husholdningssaft i året. Nice. Jo, jo. Det er ikke kødd. Problemet var at dette var på sommeren. Ja. Tror du han var populær når vi hadde ute, gutt? Og bare kveks og flink og alt. Ja, fy faen. Nei, så det var mye rart. Var det noen andre spørsmål som vi bør... Ja, nei, vi kan ta enkel en sånn da. Hva er deres maksløft i knebøy? De tre store da. Det er vel knebøy, benkpress og markløft. Nå kjenner jeg at jeg trekte et jævlig kort strå her. Jeg har aldri løftet bra i noe. Nei, jeg husker, altså, hvis du sier rå uten utstyr da, ja. Som markløft, beste jeg har gjort da, er 370 ja, det er bra. Uten utstyr. Hadde jo belte og reimer da, ja, det hadde jeg. Ja. Benkpress, der beste jeg har gjort der var noen repper på 220, jeg tror det var den andre eller tredje reppen. Oi. Da sprak av brystet mitt, ja. Og hadde ikke vår gode venn Jørn Riese stått bak der, så hadde jeg nok gnøget på andre stangen enda etter jeg hadde fått den i trynet. Ja. Så der var benken, og knebøy, vet du, der husker jeg ikke om jeg prøvde ordentlig maks. Jeg tror det beste jeg har gjort noensinne er 3-10 eller noe sånt. Jeg har gjort 3 reper på 300 uten utstyr og sånt. Det er liksom det beste jeg har gjort sånn. Da. Ja. Nei, jeg... Kan vi juge, eller? Det er ikke så... Jeg er sikkert ikke så tru på høst, lalla, liksom. Nei, altså i benkpress har jeg aldri vært sterk. Jeg vet jeg kjørte fine set med sånn 50 kilos hantler og sånn, i skråbenk og noe greier der, og så vet jeg at jeg hadde perioder jeg kjørte 150 i smalbenk, som med tomla toucha, men utover så har jeg aldri vært noe... Det har aldri vært noe skyv i meg i benkpress. Men jeg var helt kurant på hantler og noe greier der. Bøyen... Det ble jeg jævlig usikker på, men skal jeg tippe
løpet, så kanskje på det sterkeste hadde jeg hadde 2,50-2,60. Og samme hadde jeg kanskje i mark, ja. I området der. Så, men jeg var nok mer på, jeg vet, jeg hadde jo, men jeg kjørte om det var enten var det 190 eller 200 i mark, og så hadde jeg kjørt det sånn 20 repper eller 18-19, og så kunne jeg kjøre litt rep på det. Men jeg har aldri vært aldri vært i nærheten av 300 kilo på det, aldri vært i nærheten av 200 kilo benkpress og sånne ting. Ja, men der, sånn som benkpress er jo som du sier, der er mye genetikk. Altså noen finner ut, for min del så er det dytte ting over huet. Ja. Benkpress er ikke noe god på. Nei. Men dytte ting over huet generelt, det er jeg god på. Men sånn er det, noen er jævlig god i knebøy, ja. Og svak i mark, eller omvendt. Ja. Så dette er veldig individuelt. Så det var liksom... Ja. Nei, og så eneste jeg var liksom stolt av det, var jo ganske sterke armer, så jeg vet jeg kjørte hammerkøl med 50 kilos antler. Mm. I en periode, og så tror jeg når Larsen filmet meg en gang, da det siden var borte, da ganske så strikt gikk uten jok, så hadde jeg 110 i rettslang i bicepsen. Ja. Så det var liksom min favorittgreie da, armer og trekkøvelser og så greier der, så synes jeg var, men alt som har vært med press, har vært, og markløften har alltid skremt meg når jeg kommer opp i vekt. Jeg dro på meg skade i ryggen ganske yngre, så jeg har vært komfortabelt med å trekke mark godt innenfor maksen min, at jeg kunne si at om det hadde liksom et par hundre, eller altså kunne dra en del repper og synes det var komfortabel, men en gang jeg begynte å kreke oppover, så hadde jeg en sånn innebygd frykt at ryggen skulle sette seg inn. Gudene vet hvor mange hundre sånne kiropraktorer jeg hadde. Så, det sitter jeg der. Jeg prøvde å trimme litt at nå, på nyåret nå, samme sitter marken, altså den marken, da skal du være tøff i huet på marken, og du skal ha trua på deg selv. Ja. Du drar ikke 370 kilo i mark hvis ikke du er steinhard i huet. Nei. For du skal stole på... Du må merke at det går, ikke? For det som var, husker før jeg løftet deg, da var jo Tom og sånn, var jo med oppe i Trondheim. Ja. Og da var det sånn, jeg skulle ut, da var så vidt jeg klarte å... Jeg sleit litt mer da med 340 løftet først. Ja, men det er jo helt sykt i seg selv, ikke? 340, det er så jævlig langt for alt. Men det gikk ganske seikt, og jeg husker selv, for jeg bommet litt på banelov, men så jeg kjenner kroppen min såpass godt, så jeg kjente at vi kan øke litt. Men, og jeg kjente at 360 hadde gått, for det hadde jeg gjort før. Ja. Så legg på til 370, og da hørte jeg folk begynte å gli sånn. Espen Øyne sa til deg, idiot, kisse, kan ikke dri på sånn. Og den bilselgeren fra Ridabu sitter der, svett og gliset, og idiot, du kan ikke gjøre dette, flytt ut fra gulvet en gang. Og da tenkte jeg sånn, tusen hjertelig takk for at du satt 6 timer med i bil og backet meg opp at jeg løfter din feite flinskalla kar. Så da dro Solvangen 371. Så bra. Ja, ja. Det er heftig. Ja. Men der også, er, og dette snakker jo, altså, for det er jo en klasseskille mellom dere gutta som er sterke, og sånne gummirotter som jeg har vært før. Og der, jeg tror, hadde jeg på en måte lagt sjela til det, og lagt ned alt, så kunne jeg sikkert ha klart å dratt 240-250, hvis du gir meg et år eller to. Fra nå, fra der jeg er nå på en måte på utredningsstadiet, så tror jeg tror sånn i hodet mitt så er det er oppnåelig, men derifra til over 300, også fra 240-250, for det er det som skiller, ja. De sterke, dem med genetikk og den sterke syken til det, for jeg mener at alle har sånn en normal kropp, alle har potensial å kunne dra 230-240, kanskje 250, men 250 da begynner det å skille seg ut, men derifra oppover, Det blir mye. Ja, altså det er så ekstremt. Det er så jævlig ekstremt. Så hadde på en måte du gjort en sånn millionveddemål nå, at jeg skulle dratt 330 kilo mark, så hadde jeg ikke prøvd det engang. For jeg vet, det er ikke i kroppen min. Samme pokker hva jeg putter i meg, hva jeg trener, så ligger ikke det i min kropp. Da kan du bare få en million allikevel da. Ja, eller bare droppe veddemål da. Er det et alternativ? Ja, faen. Tenkte jeg, nå tjener jeg litt da. Ja, tjener litt da. Hadde jeg noe hatt og... Nei, var det noen flere spørsmål du hadde der? Nei, det var egentlig ikke så mye mer nå. Det var mye sånn lykketell, og det var moro og sånt. Så vi fikk skryt på forhånd da. Ja, hadde ikke noen som skulle ha shout-out? Og... Ja, det var et par da. Det var en som spurte for eksempel, hen vi trener? Hen vi trener, ja. Så jeg trener jo på Exhale på Hamar. Exhale. Ja. Exhale må vi prate litt om da. Ja. Det var jo også... Hvordan kan du... Hvordan kan du forklare? Altså, det har jo vært store gutter, altså, det har jo vært fryktelig mye helt vanlige gymrotter og vanlige eldre folk, og, altså, jenter, kvinner, altså, det har vært et vanlig gym, men jeg tror dem har likt miljø, for det har alltid vært et styrkemiljø, altså et miljø der det har vært på en måte litt sånn ekstreme utøvere, og det har skapet en egen atmosfære.
Ja. Det de som kommer dit, det de som der for å trene. Liksom. Det ikke sånne som drar på for eksempel andre steder, da, for å, som driver på for seg selv. Da. Som for eksempel Espern og Fønix, og sånt, de har jo timer og sånn. De som melder seg på timer, de jo der for å trene. Ja. Men de som der bare for å få god samvittighet, driver å røre litt i stanga og bla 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 og sånne ting, ja. Det blir noe annet. Kommer du på Excel, så du der for at du skal trene eller få hjelp, eller liksom... rett og slett bare ha underholdning. Ja, og så, det jo motiverende, det morsomt å se, og jeg tror og mange som på en måte, jeg vet før i hvert fall, da, når det, jeg vet ikke hvordan det nå, jeg har ikke vært inne der på åretsvis, men før så var det mange som var redde for å gå inn døra der, for det var liksom stort og skummelt og brutalt. Og, men når de begynte å trene der, så blir det samme som du prater på, så, det, altså, så var det et jævlig ordentlig miljø, ja. Og gutta hjelpsomme, de spotter deg, altså, den største gubben spotter deg når du skal ta persen din på 70 kilo benkpress. Mm. Altså, det var et... Det samholdet, det en av de få tingene jeg savner. Ja. Det, det samholdet vi hadde før, eller altså, dere har det sikkert en dag i dag, men det samholdet jeg var en del av før, da. Mm. Det samholdet som var i de gymmiljøene, der folk... la seg tidlig om kvelden for å sove nok, ga faen i å drekke for at de skulle bli sterkere, de spiste mat, altså, det blir et eget sånn spesielt type vennskap. Ja, gjør det. Men sånn er det på Excelando. Bortsett fra den drekkingen da, det tror jeg de har lagt, det har vi lagt på hylla. Ja, folk drekk. Ja, folk drekk litt. Ja. Nei, ja, så det er, drek du dit liksom, så er det sånn, du vet hvor du går til, ja. Og det er så, det er bare koselige folk til liksom, alle som der, alle møtekommende, prate, morsomme, hjelpsomme. Men det er noe med stemningen også. Det er veldig god stemning når du kommer inn der. Ja, men altså, det er bare, du får en sånn gym-atmosfære. Mm. Det er et skikkelig, det er ingen gym herover på Hedmarken som sånn. Nei. I samme atmosfæren, det er ingen. Det er liksom det gode gamle. Men nytt brøyser og ny eier og sånn. Han som eier, det er jo, han er jo dritflink. Ja, han er jo bodybuilder, eller noe? Kroppsbygger. Kroppsavbygger. Ja, kroppsavbygger, ja. Sånn skulpturhugger, da, som vi kaller det. Men det har vi sett noen senere år, at dere tjukkassa, da, styrkegutta, dere trener jo sammen med kroppsbyggere nå. Altså, vi trener på samme gym, ja. Ja, men innmellom så kjører dere økter sammen. Og... kanskje ikke det? Ikke jeg. Han feiter bilkjelkeren. Ja, han gjør det. Ja. Men det virker sånn at på en måte det har vært flettet litt sammen, da. Jo, men det er jo det, for det er jo vinn-vinn, for de trener jo... en kroppsbygger, han trener jo bevisst da, for å flytte en vekt fra A til B og tilbarsatt for å få kontakt. Kontrollert løft. Ja, han er ikke interessert i kilo egentlig. Nei. Han er bare mest opptatt av å få kontakt med muskulaturen som løfter den vekta. Så neddripa så skal jo du får jo kontakt, men det er ikke det som er fokuset. Det er å flytte en vekt fra A til B fortest mulig, og være ferdig med det. Eksplosiv styrke får du smelt unna. Så hvis du blander de to. Ja, jeg tror det kan være sunt også å mixe opp litt. Men der og, her er det sånne ting, du ser på YouTube og sånne ting, rundt trening så er det sånn, ja, nei, men løft lett og smart og blablabla. Men det er ikke mange av de store, du har unntak for regler her om, det er ikke mange av de store kroppsreglene i verden som ikke ved et eller annet tidspunkt har løftet som noen griser og tungt som bærer det. Alle har gjort det. Inntil de får et volym. Ja. Og så har de begynt å trene smartere, ikke sant? For da beholder de bare den massa de har, ikke sant? Mm. Og så er det mange yngre da, som tenker at nei, nå skal jeg bare kjøre masse steroider og spise skistudels. Ja. Og så skal jeg trene dritlett. Jeg skal ikke ta i på trening, jeg skal bare ta og løfte det 50 ganger. Og så, det blir ikke kvalitetskjøpt. Nei, da vil jeg påstå at du kan droppe steroiden, du kan droppe treninga og sadudelse. Så kan du gå en tur i morgen, og så runker du med både venstre og høyre hånda på tur. Da har du mer armtrening da, enn hvis du driver med et andre tull. Langt mer... mer effektiv trening. Mye bære er det. Trivelig. For gledens skyld. Ja. Er det noen andre shout-out du hadde? Er det noen som liksom... Nei, det har gått litt utover den fra Ridabu. Ja, men det er sånn at... natt ønske jeg vil ja, så skal vi hilse til Knut fra Tolga for eksempel. Nei, og jeg vil hilse Jørn Vegard Riese. Morgen Jørn, det var koselig. Han er jo, det er en humørspill. Du klarer ikke det var jo en sentral del av miljøet da. Ja. Du klarer ikke å gjøre noe annet å glise når du ser trynet hans og passer i den der arbeidsbilen sin og og liksom den digre klokka som ser som reservedekke på Passaten liksom hjemme. Blinke og etter måte på. Jeg har så mye arbeid da. Det er så mye å gjøre her. Fy faen. Oh. Ja, det er selv. Det er vakkert menneske. Ja, ellers er det. Nei, altså hele Strongman Norge generelt. Ja. Alle som trener for den saks skyld. Ja. Ja. Trening er bra. Trening er bra. Så fortsett med det. Og så er det...
Så må vi jo si da, vi har jo mye erfaring og mye historie, men hvis det noen som lurer på noe, så jo vi både på, jeg hører på å si Finn, ja, Finn.no. Nei, det der, men vi der på Facebook og alt som en sånn, så det ikke ulovlig liksom søkes opp og sende noen spørsmål eller et eller annet. Hvis vi kan hjelpe eller noe sånt skal være, så kan vi gjøre det. Vi kan i hvert fall hjelpe med ting du ikke bør gjøre. Ja. Ja, sånn som en liter med vaniljesaus og rå kylling, det kan bare gi faen i det. Ja, har han lært deg i dag. Spritter etter øyeplå. Ja, i øyeplå. Det tror jeg ville unngått det nå. Prøv å justere det litt. Nei, men dette var utrolig trivelig. Vi får flirte litt i dag også. Ja. Men ja, nå skal jeg være litt gulle her. Ja. Oi. Ja. Det går utover deg da. Ja, ja. Jeg er klar, ja. Vi prater på kjærlighet sånn i sted. Altså, du, det jo ikke akkurat Houdini da, når det gjelder gjemmer deg liksom. Altså, vi skjønner jo at du... Har du en kjær du ønsker å si det til? Den har du, og du sa nå. Har du en kjær der ute som du ønsker å si noe pent til? Eller? Jeg har ikke noe problem med det. Jeg kan si det til hele verden. Jeg er på TV, for jeg er ikke kjennert sånn i hele tatt. Nei. Og hun, jeg skal ikke nevne navn da, men hun vet liksom, jeg vet liksom at, sånn som jeg pleier å si, at du er deg, pleier jeg å si. Mm. Og du, så hun vet hva jeg er, og hun vet hva jeg føler, og alt som en sånn. Så ingen andre som er i nærheten, ikke vært CEO, kommer ikke til å bli. Så enkelt er det. Jeg kan ikke si navnet, for da, hun kommer til å bli så flau, og der må jeg respektere, så jeg må prøve. Der er vi inne på at jeg må prøve å ta litt hensyn av det. Ja. Ja, men du, dette synes jeg var en fin avrunding. Ja, det synes jeg også. Det må da hun synes også. Ja, nei, dette var bra. Ja. Du blir rørt da, det er brutale greier. Ja, ja. Jeg synes egentlig at du skal ha segment kjærlighetspodden. Vet du, det kun... jeg er jævla god på sånn med følelser. Sånn. ja, du er jævla god. Da får du mye god råd. Å ja, da får du mye god. Å hjelpe meg. Jeg vet ikke om jeg tør å gjeste en gang. Ja, vi får legge ut en sånn der My Story og neste gang også, og spør om det noen som har. Ja. For da kan komme en sånn at jeg og ditt, og så kommer en sånn historie, og så finner vi løsninger. Der kunne vi kunne hatt en sånn direkte sendt en gang, vet du, sånn der... Hallå, du, jeg sitter her nå på kontoret og jeg har så jækla lyst på den ene sekretæren. Hva det jeg skal gjøre, hva det ikke jeg skal gjøre? Først jeg spør da, ja. Er du gift? Nei. Er hun gift? Nei. Da det greit, da det bare tar sjansen. Men du, tenker, du jo som en vangen på Ridabu. Det jeg vel ikke. Jo, ja, da får vi si, ja, vangen så godt. Er det dame? Ja. Pusta? Ja, kjør på! der. Så vi kunne ha gjort noe sånn da. Ja, det hvis det interesse for deg. For vi har mye tips som ganske seriøst og ikke ja. Så seriøst. Så burde vi, ja, egentlig burde vi utfordre oss selv og så prøve å finne noen sånne fortellende historier vi ikke har lyst til å fortelle. Ja, men da er jeg så usikker på akkurat nå hvilken historie skulle det ha vært. Jeg vet om fryktelig mange jeg ikke har lyst til å fortelle. Så er ikke sånn. Ja, ja. Nei, men jeg er med på det meste ja. Innenfor rimelighetens grenser ja. Altså mine rimelighetens grenser da. Ja. Ja, men da får jeg bare runde av denne kvelden og si hjertelig takk til deg som har brukt tiden på dette her på å høre på oss, og vi har kost oss veldig mye med å snakke med kondolerer deg til, kondolerer. Nei, vi har vært ganske snille nå da ja. Vi er jo egentlig sånn, er veldig åpne og ærlige om ting ja. Sånn bør egentlig være. Ja, og det er det som er det deilige med podd, at man kan bare røle skit, og så er det jo helt frivillig å høre på. Ja, ja, ja. Ja. Så det er jo ikke visen er, det er ikke visen av Tangerudbakken, liksom. Nei. Det er de som hører på som er Tangerudbakken. Ja. Skikkelig. Nå fikk jeg lyst på is. to is. ha en deilig kveld. Yes. Takk for det som hører på. Takk for nå.